Da vi satt i gang streamen. Status her starter. Og nå du spent, eller sånn, dere? Hva gjør nå? Strømmen frakoblet. Må vente litt. Vente, vente. Og... Direkte. Vi direkte inne nå? Ja. Ja, det er det, men det står. Så her vi rett inne, Sondre. Dette blir spennende. Skal vi se, da trenger vi den sånn riktig. Sånn! Yes! Sondre? Ja. Dette vår første livestream. Hæ? Og hva har vi kalt den? Vi har kalt den... Dagens stream. Ja. Dagens stream. Og her har vi da rigget til Sondre og Paps. Og det som litt gøy i dag er at vi skal gjennom masse forskjellige morsomme ting. Og først skal vi ha en konkurranse. Hæ? Ja. En selfie-konkurranse. Så hvis du kan ta et bilde av deg foran ditt setup, publisere det på Instagram og tagge 5 mennesker og hashtagge Sondre og Paps, så vil vi se disse bildene, og så trekker vi ut da 2 heldige vinnere som får signaturkort. Sondre litt flau om. Men i dag skal vi da spille litt Minecraft med Survival Games. En runde hvor Sondre spiller og jeg sitter og kommenterer på vanlig måte, og så inviterer vi fans inn til neste eske, og så skal vi ha en bomullschallenge. Det jo den latterlige greia her. Hæ? Hvor vi skal drive og øse disse her greiene opp i huet. Og så skal vi spille litt Agario party, hvor vi inviterer dere inn til å spille sammen med oss, og da skal vi spille begge to sammen med alle Sondre og Papserne som har lyst til å gjøre det. Og så skal vi ha en morsom konkurranse som vi har kalt rett og slett Zoom-konkurranse. Å ja. Da tar vi, kan ikke du fortelle litt om det, Sondre? Nei, vi zoomer inn på en YouTubers tryne, og så skal dere gjette hvem. Hvem det er, rett og slett? Ja. Ja. Så da skal vi zoome inn kanskje bare på øyet, publisere det, så skal dere gjette i chatten hvem disse er. Så det blir gøy. På slutten så utkår vi da vinnerne av selfie-konkurransen. Vi kan jo gå inn og se på selfie-konkurransen, om det noen som allerede har gjort noe morsomt. Og det vel... Skal vi se... Zikk. Sånn. Sånn. Det det da selvfølgelig ingen som har gjort, så vi kan ta refreshet. Husk å ta et selfie foran oppsettet deres, og så publisere på Instagram. Hashtag Sondre Paps og tagg 5 venner. Sånn, vi live eller vi ikke live nå, Sondre? Vi live, tror jeg. Ja. Den viser jo da ikke skjermbildet ditt. Hvorfor gjør den ikke det? Sånn. Der viser skjermbildet ditt. Sånn. Så her kommer da selfie-konkurransen opp. Sondre og Paps. Hashtag Sondre og Paps. Da
Skal vi se, vi burde nesten hatt den der på en egen skjerm, så vi ser hva som blir filmet, fordi YouTube-en her henger ikke helt med, eller? Eller kanskje jeg må klikke på den for å se den, sånn ja. Hvor får vi opp, ja, der har vi chatten oppe også. Den tror jeg papsen tar og setter ut i eget skjermbilde. På denne måten. Så tar den fullscreen. Tar den fullscreen. Sånn. Der ja. Åpne chatten i nytt vindu. Så har vi kontroll på hva dere sier i chatten. Sånn. Bra! Og det er litt dårlig lyd, sier Daniel Simen her. Har vi, kan vi gjøre for eksempel sånn? Blir det bedre da? Sånn skal vi se. Vi kan sette mikrofonen også litt nærmere. Sånn. Ikke noe problem. Kjempebra at du gir tilbakemelding. Sånn på at skift mikrofon står her. Nå har vi mikrofonen på full guffe. Yes, nei, men sånn, kan ikke vi da begynne da med det første? Og det var jo da at vi skal spille litt Eske. Eske? Mm-hmm. Så da kan du bare kjøre opp Minecraften din i full skjerm. Yes, kom igjen. Full skjerm. Så gjør, er det i orden. Bare... Og hva skal du spille nå, Sondre? Vi skal spille på Hive-eske. Hive, ja. Kult. Nei, jeg må restarte gamet. Kjiperen. Det... Sakker lang tid. Nei, det ordner seg. Lyden er fucka, står det her. Dere bruker sikkert webcam-mikken. Ok, greit. Da må vi faktisk gå inn på OBS som vi bruker og sjekke innstillinger på hva slags mic vi bruker. Og her står det bare standard, ikke sant? Standard, han bruker bare en eller annen. Så da kjører vi vel egentlig den Real Digital Output. Hvordan blir lyden nå? Er det en ny PC? Dere må skifte mikroen, en ny PC. Det er vel den Realtek Output, det er vel da den lyden som kommer fra, eller så er det den, tenker jeg. Der. Det er offline, tror jeg, ja. Er det den, eller? Kanskje. Jeg tror det. Hvordan blir lyden hos dere nå, dere? Skal vi se, kan jeg skrive i chatten her? Hvordan er lyden nå? Se, chatten oppdaterer seg med en gang. Hei, Solfan, kan dere si navnet mitt? Det kan vi. Sigurd. Ny PC hos meg. Hype. Gratulerer, The Chocolate. Det var kult å ha ny PC. Ikke noe forskjell, sier Daniel Simen her. Skal vi se. Da må vi gå inn på speaker. Skal vi se lydenhet. Nå tror jeg faktisk, skal vi se video. Her har vi lyd. Nei, for det er ikke noe kult at lyden kommer fra selve. Nå kjører vi en annen innstilling. Daniel, hvordan er lyden nå? No, hei, Daniel Simen Skype. Lyden er helt grei, sier Nublecraft, Nemi. Daniel, der er Viking også. Hei, hei, paps. Du er klar. Så bra, så bra. Dere må restarte Simen for å bytte mic. Greit, tusen takk for det. Da prøver vi... High definition audio. Det var innmari... Her ja, line 3, den. Ja. Ikke sant? Der. Tilbakestill, sånn. Bruk. Hvis dere... Sånn, ja. For det var jo lydet, det er faktisk høytvann. Ja, det var konfigurert det. Hvis vi har fått det til nå... Heftig dårlig, ja. Lyden er heftig dårlig. Det er vi egentlig litt klare over. Det er det vi sitter og jobber med nå. Skal vi se. Det som... vi skal bare prøve å få på... Høre på lyden vår selv. Vi har ikke gjort det. Det er vi egentlig litt klare over. Ja, men det er ganske bra nå, ikke det? Var det noe som skjedde nå? Gjerne del stream. Skal vi se. Slayer Andreas er på. Han er moderatoren vår i dag. Og han driver og modifiserer alt han kan. Skal vi se, har lyden blitt bedre nå siden vi har
Du må restarte streamen, ja. Vi må faktisk gjøre det. Greit. Det var innmari dumt. Må vi faktisk restarte OBS-en for at lyden skal henge med? Er det virkelig slik? Ser det sånn at folk... Ja, lyden er bra, sier nå Ludvig Place. Er den som lav eller skurret? Hallo, sånn er det, husker du meg? King Games. Hei, hvorfra da? Restart. Ink, gå over til Twitch, please. Ja vel, nei, det må restarte. Greit, da må vi restarte. Greit, da avslutter vi, og så restarter vi strømming. Sånn. Der, ja. Sånn. Fy faen. Jeg glemte å skru på mikrofonen. Greit, Sondre glemte å skru på mikrofonen. Så etter vi kjørte innstillingene med å fjerne webkappen-lyden, så bare fjern den. Og den. Sånn. Høyre. Er det bedre nå? Der er lyden. Daniel Simen er fornøyd. Nå er det bra, sier Hunter Indrehus også. Fy flate. Da skal vi ta og kjøre hele introen på nytt, Sondre. Så er ikke det noe problem. Bra! Kult! Nå funker lyden. Nå funker alt sammen. Chatten er på. Dette er første livestreamen til Sondre og Paps. Vi kjører da kamera 1 her. Og ønsker dere velkommen til livestreamen med Sondre og Paps. Da setter jeg ned vinduet sånn, ja. Vi ønsker velkommen til Sondre og Paps her. Første livestream. Dette har du mast om lenge, Sondre. Jeg har mast lenge. Og jeg har holdt tilbake, for jeg trodde det var så innmari vanskelig. Det viser seg at vi har litt utfordringer med lyd og sånn, men vi fikser det. Dere er jo kjempekule i chatten og forteller oss hva som er feil, så det er jo superlupert. I dag skal vi både spille Minecraft, og vi skal spille Agario Party, og vi skal ha en selfie-konkurranse. Så her ser du da rigget til Sondre og Paps, og vi vil jo da se rigget ditt. Så vi har laget en
selfie-konkurranse. Ja. Hva skal vi gjøre på den selfie-konkurransen, Sondre? Dere skal ta et bilde av deg foran rigget ditt. Setupet. Mm. Og legg det ut på Instagram og hashtagge Sondre og Paps. Og tagge fem venner. Tagg fem venner. Hashtag Sondre og Paps. Så får vi det opp direkte på Instagram-kontoen vår. Og så på slutten av sendingen så trekker vi to vinnere som får et signaturkort. Ja. Og det var jo innmari dumt at vi ikke har et signaturkort å vise akkurat nå. Men det må vi jo da... Ja, vi har vel den der... Den andre. Vi har Simen her til å hjelpe oss litt. Dette er jo da første utkast av signaturkortet vårt. Dere får ikke hele denne plakaten selvfølgelig, men dere får en sånn, og så signatur Sondre og Paps. Kult! Jeg bare, det er ikke lyden. Nemlig. Yes! Nei, og vi skal da ha en annen konkurranse også, og den har vi bare kalt for Zoom. Zoom-konkurransen. Og der var vel vi satt i går og bare tenkte vi må jo finne på noe kult og noe nytt. Så vi har da finnet fem bilder av kjente YouTubere, må jeg vel si. Zooma opp rimelig heftig. Og så skal dere gjette i chatten hvem som er på bildet. Den første som sier riktig navn får også et signaturkort av Sondre. Og Paps. Yes! Nei, men hva skal vi si da? Ja? Da går vi tilbake til sendeskjemaet vårt. Vi skal nå starte da en Minecraft-runde. Da kan du gjøre deg klar, Sondre. Ja. Og sette opp... hvilken er det du går inn på? Den går inn på Hive, riktig. Hei. Denne stolen knirka noe så sinnssykt. Han går inn på Hive og skal spille, vil du si hvilken... Jeg skal spille Eske. Du skal spille Eske. Har... Torgny, jeg elsker dere. Du, Torgny, vi elsker deg også. Enig, eller? Ja. Ja. Hallo, Sondre. Hallo, NoPro. Den har en bass. Pek på dere... Skal vi se. Den har en bass peak når dere er nære boet. Det er ikke synk. Den skjønte vi ikke noen ting av. Kan dere si navnet mitt, please? Jeg heter Sindre. Ja, du, det skal vi gjøre, Sindre. Det har vi allerede gjort. Kommer jeg litt i forkjøpet. Skal vi se. Da har ikke vi fått lest chatten, for nå har vi nettopp kjørt intro. Så hvis det var noe smart dere sa. Skal LAN i 24 timer på skolen i dag, sier It's a Simple Place. Hvilken skole er det? Det må du si. Hvilken skole det er. Mm. Kan moren til Sondre være med en gang? Du, jeg og moren til Sondre, vi er ikke kjæreste lenger, så det er litt vanskelig. Jeg vet ikke om hun liker så veldig godt å være på kamera her da. Jeg tror hverken hun liker å være på kamera, eller game, eller YouTube, eller noe som helst som har med dette Sondre og Paps-greiene å gjøre i hele tatt. Så det tror jeg blir vanskelig. Så lige, sorry, den kan vi faktisk ikke etterkomme. Yes. Skal du bare starte? Du er bare å starte, Sondre. Du har jo noe gameplay. 55 stykker. Er det 55 som du ser på nå? Det er en 4-3. Oi, der ja. 55. Yes, så kult. Det vet jeg ikke. Sondre, hvis det ikke er gamelyd. Ja, litt dårlig kvalitet på skjermen, sier en her. Har vi fiksa... Vi har ikke fiksa den, jo. Vi har ikke fiksa den, nei. Ok, vi har glemt å sette den Minecraft-scenen. Så da skjønner jeg at dere har sett bak i ringen vår. Skal vi se, der sier han igjen. Den har en bass-peak. Mikken, ja. Når dere... ja, sånn, ja. En bass-peak, ja. Ja, du, det kan ikke vi noen ting om. Jeg tror det er den. Er det den, eller? Skal den stå på null, eller? Skal den stå på null, eller skal den stå på... Vil du ha bass, eller ikke ha bass? Ja, så nå står den på sånn cirka... Nå står den på cirka halvparten. Så vet du om det er bra. Skal vi se. Hei, elsker dere. Jeg tror ikke du trenger å snakke så høyt, siden mikken er veldig bra. Mikken er veldig bra. Vi kan skru ned lyden litt. Sånn. Nå har vi lyden på 75%.
litt dårlig kvalitet på gameplay. Ja, du, det ser jeg faktisk. Det var innmari dårlig kvalitet. Prøv å trykke på tannelag kvalitet og... Ja. Og nederst i venstre skjermbilde, høyre skjermbilde, så har det tannhjul. Trykk på det tannhjulet, også veldig... Det var jo innmari dårlig kvalitet. Det var jo veldig flaut. Nå har jeg ikke sett på selv filmen, og det var hva gjør vi da? Nå hører vi det ikke. Nei, da kjører vi full mic igjen. Sånn. Lyden for lav. Da kjører vi full styrke på lyden igjen. Det ikke noe problem. Skru opp lyden på micen, hører bare game-lyd. Ok, så hvis jeg kan få lov til å låne musa di, sånn dere liker den, kan jeg gå ut her og sette opp, sette game-lyden litt ned. Kjører jeg game-lyden ned i for eksempel 40%, så vil jeg vel tro at det blir bedre. Please, Mathias. Mathias Støle. Hei, Mathias Støle, sier Sander Støle. Det nok det, sikkert broren hans, tror du ikke det? Jo. Ja. Dere svarte meg, selvfølgelig svarer vi deg Frosty... Frosty One? Hva er det du kaller? Dere brukt Twitch i stedet, ja. Det bedre, kan jeg si navnet mitt heter Herman. Du, jeg kan ikke si alle navnene her hele tiden. Ja, jeg tror bare... Det er foran deg, Sondre. Ok, så han Daniel Simen er faktisk på her. Hva heter du da, Daniel, på... Og, jeg må skru på folk, kanskje. Jeg må skru på folk. Oi, det var litt folk her, eller? Shit. Det men hva skal vi se? Hva skal vi gjøre med den der grafikken, da? Oi, oi, oi. Skru ned game-lyden. Litt dårlig kvalitet. Vi skal skru ned game-lyden enda litt mer. Nå sto den på 40%. Vi kan sette den ned til 25-20%, tror jeg vi setter den på. Da skal vi se. Hvis vi går inn på Minecraft-innstillingene, strekk bildet til skjerm, har liksom gamma, ok, greit. Da tror jeg det mer innstillingene her, som han tar 30 bilder i sekundet, han... Vi må, er det noe som kan OBS skikkelig bra, eller så CSGO, ja, Sondre er bare 11 år, det blir ikke noe CSGO, skal jeg love, men han spiller CS, det må jeg ærlig innrømme, men det er ikke noe vi skal streame. Greit. Men jeg må finne... Kan dere si Team Shippa? Ja, det kan vi. Det... Ok, kvalitetsbildekoding, den stod på 1000, hadde ikke den på 25.000 av sånne det? Er det slik at vi må... Vi må sjekke om dette legger da. Vi må sjekke om dette legger. Ble kvaliteten bedre nå? Så vi går back to game. Det legger ikke for meg i hvert fall. Nei, vi ser her om det legger på YouTube. Skal vi se, Proforno, du beklager Proforno, jeg unnskyld at jeg kaller deg Proforno, jeg unnskyld at jeg driver å kalle deg Proforno, men det var det faktisk jeg helt seriøst trodde du het, men Proforno er jo selvfølgelig det du heter. Jeg lærte han til å si det på noe sånt. Ja, sånn dere lærte det. Skal vi se, og Proforno kan OBS sett på 60 frames. Jeg tror kanskje ikke det har noe med antall bilder i sekunder, jeg tror det mer har noe med, for 60 frames, det er jo på en måte sånn slow motion funksjon. Det lagger. Det lagger. Det lagger, sier Simen ved siden av oss her. Men kvaliteten ble bedre. Ok, så det betyr at det legger på 25.000, da må vi... Vi prøver å ta på... 20.000, innstillinger. Der, innstillinger. Og så coding. Coding. På Facebook, ja, så kjempebra. Kult. Gjør det, skal jeg logge meg inn på Facebook her.
Proforno, ja. Det er viktig, altså. Ikke vi driver å kalle den. Ta 20.000. 20.000. Sånn. Men det har jo litt med hva slags serverkapasitet er ok. Sånn. Skal vi se om det legger nå. Skal jeg logge meg på Facebook, så jeg får kontakt med Proforno her. Sånn. Da er jeg klar til å motta litt settings. Hvordan legger det nå, Simen? Ikke legg nå. Men hvis vi beveger. Det er litt legg. Er det litt legg? Ja, så det stopper litt. Stopper litt opp. Skal vi prøve å ta litt til, eller? Ta kanskje 17.500. Hva er det? Vi glemmer helt tretten her. Jeg elsker dere, Sondre Bapt. Det sier Sande Sørle. Du, det gjør vi også. Eller hva sier du, Sondre? Ja. Kan dere ha en konkurranse snart? Det har vi. Vi har to stykker i dag. Vi har selfie-konkurranse, hvor dere skal ta bildet av dere selv foran setupet deres. Og, skal vi se. Tagge fem venner og hashtagge Sondre Paps. Vi har en annen konkurranse som vi skal ha etterpå. Der skal vi da zoome inn på trynene til fem kjente, nei, var det tre? Det var fem, ja. Vi sier fem. Tre, fire, fem kjente youtubere, så skal dere gjette hvem det er. Og alle sammen får da, som vinner, får da et signaturkort. Bra, skal vi se. Da har jeg fått kontakt med Proforno her. Skal vi se, bitrate for streaming er 3500, så dere må prøve med 3000 i starten. Skal vi se, da går vi tilbake. Legger det nå egentlig? Tenker du da på, legger det litt? Det må gå litt sånn, det er helt enkelt. Men max bitrate. Ta 3000 da, 3500. Mm. Max bitrate for streaming er 3500, ja. Ikke sant? Så da er det ikke noe vits å ha 20.000, ta og prøv det. Sånn, og så sier han videre, dette er settingen min, de funker kjempebra for streaming, Proforno, dette er kjempebra at vi har full kompetanse her. Så her har han satt den til 3, får se, gå tilbake på settingen di, skal vi da bare sammenligne litt her. Skal vi se, da han har satt Navida, ja, kjør Navida. Han har satt den, han har satt den, han har satt Quality Balance. 10. Skal vi sette den til 3000 da? Nei, prøv 3500. Hvis det ikke legger lyd, sånn. Bra. Sånn. Det var kjempebra. Tusen takk for all hjelp, Markus, eller Proforno. Det var immari. Sånn, da skal jeg si takker og boker, og så blir det et hjerte til Proforno. Skal vi se. Kan dere legge ut sosiale medier? Ja, det var innmari bra, Slayer. Han fortalte meg at vi burde ta og legge ut en liten Instagram. Simen, da skal du få det heldige oppdraget. Med ærefulle, vil jeg vel si, Sondre. Ærefulle oppdraget, og ta et bilde av Sondre og Paps foran hele setupet her. Skal du komme her? Skal vi se, den ledningen kan vi gjøre sånn. Formeledningen. Altså, det er litt nå. Ja, men hvis vi gjør sånn da. Nei, sånn. Men kom nærmere da. Sånn. Ble det bra? Bra. Så kult. Flottings. Har du kontrakt på? Da skal vi ta, se her da. Dette ble strøkent. Da tror jeg, hvis ikke dette legger nå, Simen. Nei, du ser ikke ut som det legger. Nei, bra. Da, Sondre, tror jeg egentlig du bare kan begynne og... Jeg tar en screenshot av alle de folk her. Ja, gjør det. F2. Ja, du tar og gå på den der benken der, alle sammen som er med her. Hvem er den kyllingen der da? Nei, det er vel Sondre fra... Ja, det må være Sondre. Skal vi se... Sånn, skal du være med i bildet, Sondre? Sånn, da tar vi bildet, et selfie av Sondre. Nei, nå må bare skyer bak deg. Sånn, der, sånn er kult.
Yes, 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 yes. Kjempebra kvalitet, sier Hirk Place, og da stoler vi på at du har rett, Ruben. Hvorfor ikke paps og moren til Sondre sammen? Det en lang historie som endte for 7 år siden. Paps, kan dere lage julevideoer? Og jeg har faktisk tenkt på det. Ja, jeg har faktisk tenkt på det. Det hadde vært egentlig ganske gøy, julekalender. Skal vi se. Du, nå skal jeg bare tilbake til... Jeg vil starte en eske. Ta start en eske. Og så tar vi og set... Skal vi ta med eller uten fans? Ta uten fans først. Uten Sondre Papser først. Og så en med Sondre Papser etterpå. Da gjør jeg sånn her. Nei, bare ta en. Bare ta en, Sondre. Det går bra. Du må være snill mot Sondre da. Det som er litt dumt når man har med mange Sondre Papsere inn på samme eske, så targeter man. Blir Sondre targetet, og da det liksom ikke så veldig gøy å spille, egentlig. Husker du Alapsho? Husker han hadde jo 40 mennesker bak etter det? Jeg var en av dem. Var det det? Og targetet han hele veien. Hva synes du da på han gikk, altså? Har jeg det? Ja. Nick-off. Nick-off må hete Sondre SM. Skal vi se, skal jeg ta på... Jeg må gå ut i den da. Jeg gjorde det nå. Sånn, da fjerner vi nikket til Sondre, og så skal jeg få ut et bilde på Instagram her, så alle Sondre Papserne ser vi live. Da gjør vi det på denne måten. Burde... Nei, jeg gjør ikke det. Sånn, og så kjører vi et filter, et kult filter som sånn. Det var ikke noe kult i hele tatt. Det var for eksempel det. Og så... Han streamer. Ja, real Alex, det gjør vi. Paps, husker du meg? Jeg venn til Sondre som gidde Sondre. Ja, som ga Sondre kua. Den, kua. Hvor kua? Kua. Har vi glemt kua på livestream? Det er vel. Oi, oi, oi. Det må vi ikke glemme. Det går ikke bra, alt. Kua, grisen og hjembamsen. Jeg husker for jul Christmas. Ja, greit med alt det. Skjøve timer, jeg. Hæ? Lua, den henger i gangen. Nå kjører du timme? Nei, jeg får faen. Tenk at vi hadde glemt bamsen. Se her, vet du. Det den vi fikk på Spillexpo. Den må jo være med her. Den kan sitte mellom skjermene våre sånn. Og så har vi, oi, fra hjem. Den pleier å stå her. Heter den oi? Den heter oi. Det ikke bare det? Vennene hans kaller han, da. Hei, det eller? Nei, jeg husker ikke. Hei, jeg heter Oi. Oi. Sondre som iFan... Og så har, du vet, den bamsen som Sondre fikk av deg, vet du, han har fått seg en kjæreste. Han har fått seg en kjæreste. Hva sier du? Den sa det. Mm. Ja, den sa det, og jeg var kjærestepar. Jeg var kjærestepar, assa. Sånn det. Du i gang med spilling, eller? Ja. Hvor gammel paps? Du, hva tror du? Jeg vel akkurat passert 30. Nei, papsen 44 år. Så det skal du ikke tenke på. En barnslig 44-åring til manges glede og manges ergelse. Da kan jeg i hvert fall et våp, eller en trevst for å forsvare meg, da. Skal vi se... Kan dere abonnere på, skal vi se hvor gammel er paps, kan dere bruke texture pack? Vi bruker jo texture pack nå, eller sånn da? Nei. Ja. Igjen av... Jeg har ikke lyst til å drepe dere, men jeg har ikke lyst til å teame heller, så... Skal vi se, Slayer sier her, har du tenkt noe å ha juleskin, Sondre? Nei. Det må du ha. Kanskje noen kan lage til meg? Ja, det er jo en som en Sondre papser som har laget skin til Sondre, som var immer kult. Er det noen norske kjente YouTubere på Zoom-konkurranser? Er det? Ja. Skal vi røpe om de er norske eller utlandske, eller begge deler? Nei, det er kjente YouTubere, altså. Det er jo norske. Det er norske, men det kan hende at de driver en kanal på engelsk. Ja. Men de er fra Norge, da. Ja, det er det. Det er de, og...
også driver dem liksom med med YouTube. Jeg skal bare lukke en døra, jeg. Ja, du. Så driver dem egentlig med YouTubing av gaming, altså. Ikke noe sånn neglelakk og sånn. Åh, Proforno sier at han kan mekke et juleskin. Proforno. Proforno. Ja, nå sier jeg feil. Nå det sånn at du sier feil. Eller, hvem sier feil? Hvem sier feil? Ja, hvem sier feil? Det Proforno. Nå sier jeg feil. Proforno, nei. Nei, jeg skal ta, snakke med en... Ja, alle flere. Er det Proforno, eller Proforno, skriver jeg nå til han på Face, for å høre... Du, jeg har glemt å publisere den der Instagram-greia. Da skriver vi følg Sondre Paps. Sondre. Det ble Søndre. Søndre. Ikke time. Hun ikke time. Skal vi se, nå blir det bare fjas her, live. Nå blir det stille her. Ja, jeg driver og poster den der Instagram-bildet, skjønner du. Skal vi se. Dagens på YouTube. På Hva flykter jeg? Å, jeg nesten full chain. Han, nå svarer Markus her at det Proforno rett ut, så da sier vi det riktig. Proforno. Så da den lagt død. Skal vi se, YouTube. Skal vi se. Følg Sondre Paps live i dagens stream på YouTube. Nå. Nei, det kan jeg ikke si nå. Fordi det, hvis vi ser på den om noen mange timer. Skal vi se. Der var... Hvorfor jeg så dårlig bua? Skal vi se. Kan du komme så, hit? Da den posta Slayer. Takk for tipset for at du nevnte det. Bra, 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 bra. Setter jeg min på lydløs, så ikke vi blir forstyrret her. Bra. Skal vi se. Da skal vi se, lese litt, følge med litt i chatten, ja. Hvordan går det her forresten? Jeg har ikke følt med deg i hele tatt, jeg. Nei, jeg kommer til å dø, siden jeg har fått dårlig pp. Men bare se, det gjorde du faktisk. Jeg gikk bare 12 points i minus, da. Gjorde du, eller? Er det mye, eller er det lite? Sånne good games står her. Åh, jeg har 2019 devs. Og mange kryser, 1160. Du har dobbelt så mange dødinger. Som levinger. Som levinger. Nei, kills. Killsinger. Killsinger. Som levinger. Skal vi se, her står det. Sigurd Seter, Paps dritkul, ass. Hører du det? Hører du det? Tenk på det når du skal kjøpe julepresang til meg, Sondre. Svarten. Hva sa du? Hva var det en som sa oppi her? Kan du bytte skjerm til Sondre spiller, please? Ok, hva har skjedd? Ok, sorry. Her har vi kommet inn på en feil settings. Har ikke den alltid vært sånn da? Ta ned i skjermbildet. Sånn. Skal være riktig. Det skal være riktig, men det ikke riktig. Så da hvis du må nesten gå tilbake til OBS. Trykk Minecraft send da. Sånn. Jeg kan komme nær de to. Men ikke komme nær de to da. Det er så veldig lett det da. Ok, men da setter vi andre hurtigtaster. Ja. Vi har noen hurtigtaster på sceneoppsettet vårt, som Sondre kommer nær.
det... Ctrl-Q kan det ikke være. Nei, Ctrl-Q kan det ikke. Så, men du kommer der i Ctrl-F1. Sånn. Og så kjører vi. Vi lærer jo veldig mye nå, det må vi virkelig innrømme. Så selv om dette har blitt litt sånn fjas, så... Mange som ser på? 51? Ja, så må dere 51 bare holde ut med oss, altså. Sånn. Da har vi satt andre hurtigtaster på scenene, og nå er det scene 2 som er på. Og da skal det funke veldig bra at dere sier fra. Hvilken PC har dere? Sondre, du har... Åh, jeg husker jo aldri sånt. Hvilken PC er det Sondre har da? Sånn der Levono... Jeg tror det er Levono. Levono Gamer PC. Skal vi se, skal vi sjekke om jeg finner fram... Skal vi ta en eske? Levono, er det 310 et eller annet greier? Er det noen gaming PC i hvert fall? Ja. SK77, ja. Da må du gå inn der. Husker du hva sånne sin PC heter, eller hva, Simon? Lenovo, da. Jeg tror det er 310 E eller noe sånt, ja. Det er ganske bra. Og jeg har bare en dårlig PC, fordi jeg ga den beste PC-en til Sondre. Julegaven min, ja. Så det. Sondre er kul, han og, sier Sigrid Sæther. Yay! Det vet jeg. Det vet jeg alt om. PC-en til Sondre kostet rundt 7000 kroner, uten en skjerm og tastatur. Nei! Så det er en helt vanlig standard... helt vanlig standard gaming PC, ikke noe top notch og ikke noe sånn kjempedårlig, men det er helt grei 7000 kroners klasse gaming PC. Skal vi se. Paps, du må mase på Sondre at han må kjøpe en gaming PC til deg, ja. Hører du det, Sondre? Det er et godt julegavetips. Vi har, der har vi en sånn som har vinnet et signaturkort, vet du, som heter Hunter Indrehus. Og det har vi ikke gjort, fordi vi har hatt så sinnssykt med å gjøre med alt mulig rart, både med Rubiks Kube arrangementet jeg var med på, det ene helg, og så var det Spill Expo, og så var det Kids Expo, og så var det LAN Party på Nordic Screens, og så var det livestreaming, altså. Men det, nå skal vi jo kåre noen vinner i dag, som får noe i signaturkort, så i kveld og søndagen, så skal vi sende alle signaturkortene. Og det var jo faktisk en ukes tid som dere måtte vente for at vi skulle trykke dem opp også. Så vi har litt dårlig samvittighet for dere som har vunnet signaturkort den siste måneden, men dere får dem. Det blir sendt søndag, mandag. Det lover vi, Sondre. Nei. Ja. Hvor mye kostet PC-en til Sondre, det har vi svart på. Nå skal dere legge ut videoer av Sondre for kua. Ja, du, den når du fikk den her i kua, vet du, denne her. Den fikk jo Sondre av en Sondre Papser på Spill Expo. Og den kommer i en oppsummeringsvideo fra Spill Expo. Nå har vi jo noen filmer til. Vi har blant annet at Sondre knuser... Dennis Vareide i TripTap 3-sko. Og så har vi... den kuleste av alle er jo Ruben. Ja. Ruben ikke ser at man har mulighet på TripTap 3-sko. Ikke avslut! Nei, men den er så kul. Den må dere bare glede dere til, ass. Det er epic, altså er episk hendelse fra Spill Expo. Sånn skjer når dere... Her er det en som takker moderatoren vår. Takk for svaret, Slayer, sier Nico Plays, norsk underholdning. Og... Det var akkurat det. Tok du den? Ja. Mange hjerter har du ennå? To? Såpass, ja. Hvor mange FPS har Sondre? Hvor 60. Mange... 60 FPS. Ja, det har han da. 60. Følg Møg en ny mus. Født møg, en ny mus, sier Minecraft-gutta. Og han har fått seg litt mus. Nei, han har fått seg en ny mus. Det har han sikkert fått. Skal vi se.
Hei, har dere sendt signaturkortet? Det har vi svart på. Si navnet mitt igjen. Mamma må høre det. Og mammaen til Sigurd Sæther. Nå skal du få høre navnet til sønnen din. Sigurd. Tror du, sier du det, eller? Hei, Sigurd. Sigurd, ja. Så kult, så kult. Og hvor i landet bor du, Sigurd? Det hadde du, kan du bare skrive. Så skal jeg prøve å gå litt mer systematisk gjennom chatten her, ja. Skal vi se. Og... Run for life, etter... Paps og sjef, paps, ta og send meg en varm pølse i posten. Du er sjef i Narvesen. Jo, det stemmer. Jeg driver jo Narvesen Lillestrøm jernbane. Å sende mat i posten, dog, er ikke lov utenfor mattilsynet. Så om en kommer innom, så skal du skal jeg ekspedere deg så godt jeg kan. Jeg kan til og med få et signaturkort, hvis du er snill. Hallo, Lars! Sondre er god i PvP, ja. Det er du, Sondre. Virkelig. Takk. Etter at han fikk lov til å installere CSGO, vet du, så har jo han sittet i timesvis på CSGO, og det har gått litt utover Minecraft-tiden. Dere er kule YouTuberer. Får dere svare i chatten? Så klart de svarer i chatten, Arne. Når vi driver med andre ting, så er det litt vanskelig. Han, men, kommer ikke opp. Han kommer ikke opp. Kommer ikke? Hopp da, hopp da. Kom igjen da. Vekk! Ja. Osh! Nei, så datt du ned. Nei, han slo meg. Og han slo deg, så du datt ned. Mm. Sånn er det. Kom til midten, ja, hvis du saver meg, da. Mm. Men, hvordan går det her, da? Du har 3 kills, og det er 8 stykker igjen. Har jeg 3 kills? Mm. Og du blir chasa. Nå er jeg i midten, da. Mm. Kan jeg... Ja, du blir litt chasa nå av han her, altså. Kan dere spille Skywars på Hive? Fy søren, husker du den episke episoden hvor du hoppa i en kjempehøyden, eller? Hæ? Ja. På Skywars? Det er den råse, hvis dere ikke har sett den. Hvis dere ikke har sett den episoden, nå skal jeg ta og søke fram den episoden hvor Sondre bygger seg et kjempetårn og hopper ut fra det tårnet og ned i borgen til den andre. Hva er det den het, da, Sondre? Den het... Hva er det den... Å, jeg driver og leiter nå. Jeg leiter nå og leiter. Er det svart? Skywars på Hive. Er det den, eller? Er det Goldycraft? Er det Goldycraft, ja. Nei, Goldycraft. Jeg var på Goldy, jeg spilte. Var du på Goldy? Mhm. Men det må ha vært en av de der. Har jeg bare filmet en Explorer nå, eller har jeg filmet Minecraft? Det går bra. Ja. Siden den her var på Explorer. Bra. Sånn, skal vi se. Skal vi se. Vi må sjekke. Sjekke Eske på her. Eske, vi må sjekke. Hvilken film var det var, Simon? Det var Goldycraft. Skywars Goldycraft, ja. Det tror jeg, ja. Den. Jeg må nesten legge ut, det er lov, det er Slayer, å legge ut en link i beskrivelsen her. Du må være på vår bruker, da. Sondre og Paps, det er på din Ron og Mathisen. Hva sånn da? Nei, nei, men sjekk, sjekk denne episke videoen av Skywars. Den der, den, hvis du ikke har sett den. Åja, kanskje, ja, fordi jeg, så den blir bare fjernet fra automod. Tror jeg. Men jeg er vel på, nei, jeg er ikke på som Sondre og Paps, da må jeg logge på. Men det kan jeg jo fort gjøre. Jeg må starte alle fanene på nytt, da. Som har med YouTube å gjøre. Der. Sånn, greit. Sjekk denne
episke videoen fra Sky Wars. Jeg tar bare. Ut The Lab, jeg. Tar du Lab? Mm. Meldingen ble ikke sendt, nei. Skal vi se. Skal vi se. Det er kul YouTube. Svarer chatten, selvfølgelig gjør vi det. Kan dere spille Sky Wars? Jeg prøvde å publisere en link. Men den ble stoppet. Det er fortsatt på Ronny Mathisen. Jeg er fortsatt på Ronny Mathisen her. Jeg må krysse ut chatten. Jeg må restarte her. Der. Og så må jeg kjøre sånn. Og så må jeg åpne chatten i nytt vindu. Sånn. Dette var litt gøy. Det var litt koselig sånn, dere. Det skal drive. Skal vi se. Sjekk denne episke... Sondre Vaps lukter godt, takk. Sånn skriver han det. Videoen av Sky Wars på Gollycraft. Skal vi ta en lab for dere som ikke er premium også, da? Skal vi se. Hei, Sondre Pafs. Ja, sånn ja, da blir det sånn, vet du. Der er Carrot Clock også. Lab 4. Lab 4. Lab 4. Bra. Kan vi se. Sånn ja, da blir det litt, litt bedre. Hvor langt har jeg kommet i chatten her? Kan dere meet opp i Trondheim en gang? Det er klart vi skal ha meet opp i Trondheim, men vi må bli bare litt, litt større Nico Place, så ikke kommer tre stykker. Det har vært litt dumt. Jeg har bestilt en hoverboard. Det er kult, Sigurd sier det. Sigurd er på, altså. Er morar i det her enda, eller Sigurd? Få hilsa fra meg, jeg er single. Nei, jeg var fleiper. Jo, nei, jeg fleiper egentlig ikke. Jeg er helt godt. Så hei, Sondre Paps. Hvordan går det, sier Carrot. Klart det går bra med oss. Vi er jo nå på vår første livestream. Ja. Vi så ikke MC. Men det gjør det nå, håper jeg. Vi så ikke MC. Hvis det er Minecraft, så gjør det vel det nå på livestreamen. Skal sjekke. Ha bursdag, kan du si noe til meg? Ja. Sabrina, ha bursdag, Sondre. Gratulerer med dagen. Hva sa du? Der er kamera. Gratulerer med dagen! Ja! Da skal jeg lage noe fint til deg. Av denne her. Ja, jeg har hørt dette. Jeg skal lage en fin ting til deg, som bare du skal få, Sabrina. Helt visuelt. Da lager vi en liten... Zip, zip, zip. Svane! Wee! Bra! Skal vi se, Sondre, hvilken rank er du i CSGO? Jeg er i Pride Rank 2, snart 3. Peace Doodles heter han. Og Endre sier nei. Sondre Paps sier? Jo. Jo. Vi er veldig positive og hater negativitet, så da sier vi jo. Hvordan spiller med dere? Det er litt vanskelig, Gabriel, fordi det er for så sykt mange henvendelser. Så håper du forstår det. Eske, Sondre er 11 år. Eske, jeg tror det skal ses, men Eske er en utsegn. Det betyr at han liker det veldig bra, det gjør vi også. Kan du dra inn i serveren min? Har du en Minecraft-server, The Ice Knife? Spill Bed Wars. Når det gjelder Bed Wars Gaming, man, så tar en episode av Bed Wars veldig lang tid. Og når vi på en måte passerer 15, 20, 30 minutter, så ser vi at interessen på videoen daler ned helt ned til 20%. Så, kanskje det er helt ned til 10%, så det betyr at det er veldig, veldig få som holder hengende gjennom hele videoen. Og selv om vi liker Bed Wars, så synes vi det er hyggelig at folk ser på den, da. Så da prøver vi å holde videoene korte. En gjennomsnittsvideo fra Sondre Paps er vel en sånn 7-15 minutter prøver vi å holde oss på. Og Emi Plays sier Spill Agario, det skal vi gjøre senere i dag. Ja. Med da sånn party. Så det blir immerlig kult. Det blir et party faktisk. Paps er så kul at når jeg ser på deg, så dåner jeg. Men du, det er koselig. Hæ? Men ikke dån for mye da.
Sånn, må se på. Ja. Du må sjekke ut, skal vi se, dere er best. Sabrina sier Herman. Herman? Ja, det er hyggelig, Herman. Dere er lollipoppete. Lollipoppete? Ja, vi er lollipoppete, vi. Jeg er så lollipoppete at det ikke går. Ja, hvis du slår opp i leksikon på lollipoppete, så står det bildet av Sondre Babs. Gjør det. Kan du sende meg en signaturkort? Det kan du hvis du vinner en konkurranse, Arne. Ikke noe problem. Kan dere spille Bed Wars? Det har vi jo snakket litt om. Abonner på meg, please. Det er en sånn der tommelfingerregel sånn på YouTube, at man ikke skal drive med sin self-shoutout. Var ikke Dennis Vareide som kom med sånn fem regler for YouTubing? Og det er at man aldri skal si sjekke ut kanalen min, abonner på meg og sånn, på andres kanaler. Ja. Og det er en tommelfingerregel man burde tenke om. Kanalen din blir populær dersom du legger ut bra og kule videoer som fenger, og at du har det gøy og at du er ekte. Det funker for de fleste, og det funker for Sondre Paps. Så bare legg ut videoer hver dag, ha det gøy, gjør noe du synes er morsomt, så kommer øke kanalen din kjempemye. Og en annen tips også er jo at du samarbeider med andre kanaler som er like store som deg, og har du 10 abonnenter og dem 10 abonnenter, så kanskje dere klarer å få 20 stykker begge to. Skal vi se, hva er midt til Trondheim? Du, nå har jeg hoppet litt i chatten her. Skal vi se. Der var det deg. Lan dere si Tommy. Det betyr vel da, kan dere si Tommy, og det har vi gjort. Jan Tore, ikke noe problem. Hallo, Kasper. Er dere sponset av noe? Nei, vi er bare sponset av positivitet. Vi er jo... Eller hva sier du, Sondre? Hvis du har noen sponsorer, så får du bare si fra, så er vi klare. Kom til Florø. Hvor er det? Florø? Ja. Jeg har ikke anelse. Skal vi ta Google... Google det vi, det er ikke noe problem med helt det. Florø. Skal vi se hvor Florø er. Du, det var innmari koselig. Skal vi se. Florø, der er det. Er det, skal vi se om vi tar det opp her. Brønnsøya, Florø. Skal vi se hvis vi tar og zoomer litt ut. Hvor er det det er? I nærheten av. Nå zoomer jeg ut, hvor er jeg kommer jeg? Det kan du si er midt mellom Ålesund og Bergen. Der har du Florø. Og hvis jeg nå kjører bilder av Florø på Google, så var det himmelig. Se her, Sondre. Sånn der havnlandsby. Himmelig koselig. Med fjellkjeder rundt og det hele. Åh, se det bildet her, altså, dere. Ja, det var koselig. Nei, det er bare å google på Florø, så ser dere hvor koselig det er her. Skal vi se. Dere suger å ha PVP i båt. Nei, ja. Suger du i PVP i båt? Ja. Ja. Det er helt greit. Det er litt draw it. Det er helt greit. Men skal vi se. Kan du spille Agario? Det skal vi gjøre myterne. Draw 5. Hallo, Sondre Babs. Hallo, Henrik. Draw 3. Vent sykt lenge på et signaturkort. Det sender vi i posten i løpet av helgen. Vi har hatt så sinnssykt mye å gjøre med både Rubiks kube draw it 3. Arrangement og med SpillExpo, KidsExpo og LAN-party på Nordic Screens. Hvor Sondre døgna, faktisk. To ganger. Her har vi en som kan lage skins og texture packs. Det er veldig mange som sier, faktisk. Vi bare tar imot med åpne armer. Vi kan... Årnes.
Har det vært ordnet? Du, jeg har gått på skole på Nes videregående, faktisk, i 1993. Jeg var russ på Nes videregående, bare så du vet, Arne. Espen, største fan, Jan Tore. Jeg Espen, 387. Hallo, hva skjer? Kan du si navnet mitt? Jeg heter Herman. Herman, hei, Herman og Ludvig. Carol Clark, kan Sondre friend invite meg på Hive? Det kan du vel, Sondre? Hvem? Carol Clark. Det skal vi få til. Jeg tror vi har gjort det, men det fikser vi en annen gang. Det ikke noe problem. Gitar, briller. Hva du skal, det en mann du skal lage? Eller? Nei, du må ikke si det da. Nei, hva det her da? Det en liten ting. Det veldig dumt å spille Joel, for vi ser hva ordet er på streamen. Ja, de ser ordet på streamen, Sondre. Nei, men skal vi se. Paps, du drittkul. Hyggelig beskjed til Sondre. Kan du teipe fast Mr. Paps i stolen, eller skrive teipe? Hallo, det kan vi ikke, vet du. Si navnet mitt her, man skal gi det enda en gang. Det er så min. Skal vi se. Du, vi må sende en tekstmelding til Pusy Norsk Gaming. Hør om jeg er live. Hæ? Skal vi se. Skriver du ordet nå? Hva da? Det gikk jo bra, da. Vi må bare sende en melding til Puser Norsk Gaming. Pusser med to S-er. Det må du sjekke ut kanalen hennes. Den kjempesøt. Puser Norsk Gaming på YouTube. Det faktisk en chat at vi har hatt lyst til å gjøre lenge. Så det. Skal vi sende en melding til hun... YOLO Julia, eller? Hva gjør da? Sånn. Da har vi sendt litt meldinger rundt omkring til folk vi er gode venner med. Skal vi se. Kan dere sa at dere skulle sende på mandag? Jo, ja, men slutt å mase med det der. Dere får det. Vi sender det på mandag. Vi sa ikke hvilken uke. Nei, men vi har hatt veldig mye å gjøre. Du kan tenke deg bare tenk deg på Kids Expo. Da, jeg vil ikke stå inne med hva. Rigga vi... I to dager var på Kidsexpo i fredag, lørdag, søndag. Vi rigget ned søndag. På Spillexpo rigget vi opp stand i to dager. Var på Spillexpo i fredag, lørdag og søndag. Vi rigget ned hele søndagen etter det var ferdig. Og så var det LAN-party. Vi rigget vi opp på fredagen. Og var det LAN-party fredag, lørdag og søndag. Vi rigget ned søndag. Vi har vært så slitne vi, at det er nesten flaut. Men vi har hatt det immer gøy. Og vi har en skrevet på alle som vinner, med alle adresser, så alle får ikke noe problem. Sigurd bor tydeligvis i Trondheim. Så vi klarte vi skal til Trondheim når vi blir større. Da vil vi se. Han har sendt meg en melding på Face. Vi ser hva det er. Den har vi kommet fram. Send igjen. Skal vi se. Nei, men du, skal vi gå tilbake til planen, Sondre? Hvor mange runder er du har inn her, da? 4 runder left? Ja. Greit. Etter de så går vi og titter på Instagram-konkurransen. Om det er noen som har tatt et selfie foran setupet sitt og tagget 5 venner og hashtagget Sondre Paps. Hva sa du der? Spøkelse. Aner ikke hva det står der. Skal vi se... Vi skal søke på hashtag. Andre og Paps.
Og her har du store muligheter for å vinne signaturer, for det faktisk ingen som har tatt et selfie av seg selv. Ja, men det de populæreste. Nå har jeg sett på de populæreste. Og nyeste. Her, se her da! Så kult! Ja, han med grisetryna. Det var bra. Du, dette skal vi nå bli ferdig her nå. Skal vi ta vise disse bildene. Så imme oss. Jeg har sett på med tre skjermer. Nei, jeg kan ikke røpe noe. Jeg kan ikke røpe noe. Her er det masse kule selfier. Det må vi ta titt litt på når du er ferdig her. Altså, OL ringer. OL. Olympiske leker. Ja, skriv du. Olympisk. Ja. Olympiske. Det var feil. Olympiks. Du skal få fortell. Ja. Yes. En gang til. Det var kult. Det var kult. Her er det flere som har sendt selfie av seg med rigget sett på sitt bakgrunn. Og tagget fem venner og hashtagget Sondre Paps. Og er med i trekning av et signaturkort. Skal vi se. Så tilbake til chatten. Kan dere vente på meg når jeg er ferdig med spillet? Kan dere vente på meg når spillet er ferdig? Vente på deg? Ja, vi venter. Vi. Hallo Sondre Paps. Hallo Sondre. Hallo Paps. Hallo norsk gaming-gutta. Skal vi se. Hei Sondre Paps, stor fan. Kjempehyggelig. Det er så koselig å ha Sondre Paps til stede. Uten dere så hadde jo det vært innmari kjedelig å drive og lagt ut masse videoer i uka. Skal vi se. Jeg har... Det var akkurat det jeg hadde tenkt. Dette skjønner jeg ikke. Når sånn som for eksempel Gipsy Games sier «Dok sug ass», da tenker jeg, er det ikke da bedre for deg å gå til en kanal som ikke suger? Så kan vi suge her i fred. Med alle Sondre papserne våre. Da kan du gå et annet sted, og så kan du leve lykkelig der. Så kan vi ha det gøy å suge her. Tenker jeg da. Ja, hvis jeg hadde gått inn på YouTube-kanalen, hadde bare, fy faen, så jæskla kjedelig. Disse her suger skikkelig, så tenker jeg, nei, livet mitt er for kort til å sitte og se på dem da. Men hvis du bare skal tøffe deg, så har du fått dine seconds of fame. Så sånn er det bare. Hallo, hallo, Sondre Paps, sorry, Sondre Paps. Dok sug, der er han, kommer igjen. Hva skal vi se, kan du si din navn? Mitt Daniel Sara Darab sier det. Skal vi se. Det står her fra en om man kan spille CSGO med dere. Som er det som dere går. Så vi får det. Skal vi se, her er en som skriker, vent, bruker dere premium server? Nei. Nei. Svaret er nei! Sånn, det er kul. Paps, kan du svare på spørsmålet mitt? Please, det kan vi. Hva er spørsmålet ditt, Emi Place? Den er ferdig. Greit. Bare si spørsmålet en gang til, så skal vi prøve å svare så godt vi kan. Midt oppe i Oslo, det skal vi ha. Det er noe vi skal virkelig ha, Snorre. Æsj, suging. Ja, suging, æsj. Skal vi se. Du, vi må gå tilbake til sendeplanen vår, Sondre. Og der står det, sjekk selfie-konkurransen. Og det må vi da gjøre. Jeg tar med den. Og så tar du deg av den der. Sånn, greit. Da tar vi refresh, F5. Og så skal vi gå gjennom. Da kan du ikke bare trykke på den siste. Trykk på den, og så bruker vi de der pilene der. Kan vi se, her har vi da et... Vi starter med første. Her har vi Mathias Eide 711. Har han tagget folk, eller? Det kan vi ikke sjekke på PC-en. Jo, tagget. Bra, han har tagget fem stykker, tatt selfie foran setupet sitt. Så kult. Nå må jeg bare dobbeltsjekke at streamen funker med da scenen. Det gjør den, vet du. Fy flate. Trykker jeg for 11, så får vi vekk headingen, Sondre. Sånn. Og så neste. Da har vi Sondre og Paps-fan, understrek. Har han som bruker, det var kult.
Han har egentlig bare tagget Sondre Paps. Husk at du skal tagge fem mennesker i fem venner i bildet du legger ut. Men det var jo litt kult at du sitter på en iPad og ligger på gulvet. Den var litt kul. På Minecraft på TV-en. På TV-en. Så kult. Yes, neste. 31 minutter, ja. Du, er ikke dette... Daniel og Simen. Ja, er ikke det Daniel og Simen da? Jo. Ja, så kult, så kult. Vi møtte jo de på Spillexpo i år, og vi har faktisk et lite, bitte lite samarbeidsprosjekt. Mm. Ja, vi skal filme en film sammen med dem. Mm. Har jeg ikke så fortalt det? Nei. Ja, jeg lovte dem det. Så det skal vi prøve å finne tid til å gjøre. Og han har samme gaming-matte som deg, ser du det? Mm. Kult. Så har du da Pigface. Grisemannen. Han har glemt å tagge fem venner. Ja, men vi kan ikke se på bildet om de har tagget. Det går bare på mobil. Ja, men seriøst, kan du ikke det stå der? Nei. Tenker jeg. Ok, da skal jeg da dobbeltsjekke det sånn dere. For hvis det er slik, så skal ikke vi drive og kommentere det i tull og tøys. Skal vi se. Hvis jeg da går inn og søker hashtag... Hashtag Sondre. Sondre og Paps. Så tar jeg fram den grise ansiktet. Nei, er ikke det, skjønner du. Så hvis det forrige, der har disse gutta, de har også faktisk Simon og Daniel, dere må også tagge fem mennesker, altså. Mm. Så det står der, så her, tagget 1, 2, 3, 4, 5, den der var slu, men fy faen, for et setup, altså, når jeg, se her da, tre skjermer, hæ? Han tagget fem stykker. Ja, fem venner, altså første vennen hans heter en, og andre vennen hans heter to. Ja, den er kul. Skal vi se, nei, det setupet der, der har vi jo også tre skjermer, og... Han muset på venn. Ja, men det er skjevent, ikke sant? Ja, det er bildet. Eller? Nei. Nei, bildet er skjevent. Ja, ikke sant? Fordi hvis han tar bildet med siden, iPhone, så tar han bildet gjerne vei. Speilvent, gjør han ikke det? Ja, numlock-greier på ja, venstre sant? Side for oss. Nemlig. Sondre spotta at Nei, ikke numlock, for den er der. Men ja. Numeriske tastaturet er til høyre og venstre. Så her, da. Det er for gammel. Tre dager siden. Ja, men det var kule bilder. Og av alle de bildene så var det vel egentlig bare en som var kvalifisert til konkurransen, eller? Og det var han her. Han har tagget. Nei, han der er 1, 2, 3, 4. Ja, men den er for enkel. Ja, men kanskje vennene hans heter. Ja, men da kan vi trykke på den da, så vet du hvem det er. Jeg får lov. Nei. Ja, lettis. Altså, det er faktisk folk som heter i 1, 2 og 3. Ja, nei, men da... Da tar jeg lyst til. Jo, det. Sorry, de spiller ikke annet. Ja, ja en av vennene hans eksisterer ikke. Men nå skal vi la det gå for deg, men det er ingen andre som får lov til å være med på konkurranse med hashtag 1, 2, 3, 4, 5 også. Men du er med, så da er det to stykker som er med i konkurransen. Hvor lenge har vi holdt på nå? Det er ikke peiling, klokka 3:30. Vi skulle starte to, kommer vel i gang sånn en halvtime for sent. En time. Men du, vi må jo da... Kommer i gang med litt challenge, eller? Ja. Skal vi gjøre det? Ja. Oi, oi, oi. Du, dette blir lettis. Da tar vi og snur oss, og så setter vi på kamera nummer 1. Og her, skjønner du. Her. Jeg kan sette meg sånn. Ja, kan du gjøre det. Nå kan bare kjøre litt lengre bak, så jeg får kjørt komfortpulten min i siden her. Sånn! Det som vi skal gjøre nå, skjønner du. Ja, det kan egentlig du forklare. Sondre har jo vært med på dette før. Ja. Liksom, vi skal få bollen. Vi skal ha denne her på hodet, og så skal vi bare... Oi! Og bind foran øynene. Bind foran øynene, og bare prøve å få det oppi. Og vi får, hvor mange skjeer får vi lov til å ta? Fem. Fem skjeer. Og den som har fått flest sånne oppi får en marsipangris. Ja. Hentet du den marsipangrisen, eller? Glemte du det? Jeg glemte det. Sånn jeg glemte det, da må jeg hente den. Sånn skjer. Oi!
det som med disse ja, bomullsdottene, de veier ingenting. Hvis du tar sånn, merker vi. Jeg merker ikke at jeg har noe på her. Alt jeg merker er skje. Så... ja. Det litt vanskelig. Alt det. Eller, ikke alt det kan man. Noen ganger kan det være vanskelig. Finner du den? Nei, ja, jeg fant den. Den lå i kjøleskapet. Så her har vi da premien til den som vinner. Får da en marsipangris. Og jeg elsker marsipangriser, altså. Så jeg håper at jeg vinner. Lett! Skal vi se, da legger vi den der. Jeg kan legge den opp i den andre skåla, så vi slipper å ha den opp i bordet. Så der har vi da premien. Skal du starte? Skal jeg starte? Ja. Har ikke du vært med på dette før, da? Er ikke dette litt juks? Da kan jeg starte, altså. Hvem er det du spilte det med? Nei, jeg spilte med Sangfugl og Magnus Storm. Ja. Sjekk ut kanalen til Sangfugl og Magnus Storm. Tror du skal komme litt nærmere her, Sondre? Du er litt sånn off-kamera. Sånn der, da. Ja. Greit. Ser du noe, eller? Nei, jeg ser gult. Du ser gult. Men du trenger han under haka, tenker jeg. Der. Ser du noe nå? Jeg kan se litt om... Jeg kan liksom se at det blir litt svart av det. Jeg skal ta dobbeltsjekke her, altså. Ja, nei, jeg ser at... Nei, du kan ikke... Ja, hvis du gjør sånn, så ser jeg at det er svartere. Du ser ingenting. Nei. Bra. Det er godkjent. Bare prøv testen av metall. Ja. Hvor mange fingre holder jeg opp? Gult. Gult. Og jeg holder ikke opp noen, for jeg har en av erfanger. Ok, da setter du bollen på huet, og så skal Sondre ta 5 skjeer med bomulltotter putt oppi der. Lett, det må være enkelt. Og da har han da... Jeg kan jo ikke se sånn. Nei. Og det som er gøy nå, vet du, er at Sondre hverken ser eller føler om det er noen bomulltotter oppi denne skjea. Sånn at han har en helt tom skje, det merker ikke han. Ikke sant? Jeg ser det, han var bra. Men alle de... Du hadde jo ingen på skjea. Ja, men... Og Liv, jeg så noe svart da. Ja, det var skjea. Det var én. Det var én, og der går Sondre for... Har alle dette ut? Der... Åh, fy søren, det var mange. Åh, så bomma du opp i bollen! Du hadde skjea stappfull, og alle datte ut. Åh, nei. Det var to. Og... Åh, fy søren, klarer han det, ja. Åh, der. Der! Åh, det var 3! Fy søren, nå er det mange oppi der, altså. Nå er det sinnssykt mange. Og så 4-eren. Åh, der ja! Det var 4! Det er sikkert ingen... Er det noen oppi bollen? Nå skal vi se om Sondre får noen oppi bollen her. Oi. Åh, det var... Åh ja, Sondre. Hvor mange tror du... Vent da. Hvor mange tror du det er oppi her, da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jeg vet ikke. Uten at det har med noe med konkurransen å gjøre. Men hvor mange tror du? Og hva er det for følelsen av? 4. Ja, ok, da kan du ta deg hatten. Da kan du titte oppi her. Ja, det var ikke så mange da. Nei. Det som er sannheten, Sondre, er at alle de fikk du i på siste skje. Før det så har du ikke fått noen oppi Oi. Bollen. Alle ligger utenfor. Ok da, men da skal vi telle da. 1... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15! Det er dagens rekord. Kan du hente opp alle de som datt på gulvet? Nei. Så skal papset ta på seg vind fra nøyene her. Oi, jeg ser at mange ligger. Det datt litt annet på gulvet, skjønner du, Sondre? Jeg gjorde jo det. Litt rann. Sånn. Da er det på seg. Jeg har aldri testet dette. I det hele tatt. Så det var alle. Ja. Det var mange nok. Skal vi se, hvis jeg har bollen her, så synes du ikke det på videoen i det hele tatt. Så jeg må da gjøre sånn, tenker jeg. Ja. Men hvordan skal jeg klare å holde dette samtidig? Nei. Kanskje du skal holde den?
Sånn. Nei, men det ikke... Så den kommer på skjermen. Skal vi se. Og så skal jeg da ta på meg dette. Skal vi bare sjekke. Ja, men du må ha den der nede, sånn at du har litt vei. Da gjør vi bare enkelt og greit med dette webcamet, og kjør den ned. Ja, men da ser du ikke opp i hodet ditt. Da ser vi opp i hodet mitt, så jeg sitter rett og slett for nærme kamera. Ja. Da tar vi og bytter plass om det. Enkelt og greit. Skal vi se da. Jeg er veldig lav da. Ja. Skal vi se da. Om vi ser noe nå. Ja. Det er litt delay på YouTube, så vi ser ikke helt... Ja, men så der. Ja, der ja. Ok, sånn. Greit. Du kan ta vinklet litt ned sånn dere. Bitte litt rann. Litt der. Nei, vent da. Sånn, du må opp. Der ja. Greit. Da skal jeg gjøre det sånn jeg da. Sånn skal jeg gjøre det. Sånn at du må ta det der. Ja, jeg tar det derfra. Sånn. Eller syns det hvis jeg har det sånn. Nei, det gjør ikke det, vet du. Skal vi se. Da blir det sånn. Der ser vi litt av den. Og da trekker vi ned rullegardina. Ok, greit. Sånn, og... Hvor mange fingre holder jeg opp? Du holder opp en tå. En tå. Ok, da er vi... der kjenner jeg. Fy søren, det var tungt. Det var immari tungt. Klarer jeg å få den opp i bollen? Fy flate. Oi. Det var mange, altså. Og nå der. Fy, det var så... Er det så mange? Jeg er nesten ikke klar å løfte opp, vet du. Der, fy flate, det var, da er jeg oppe i 10, tenker jeg. Mange har jeg tatt nå? 3. Der, fy søren, det er jo så tung. Der, tredje. Og nå skal jeg virkelig grave i bollen her. Der, tenker jeg, der. Det ble mange. Fy søren, jeg kjenner tyngden oppe i hodet mitt. Er det siste nå? Ja. Da tar vi der. Der lå det mange, altså. Der. Der. Sånn. Oi, nå kjenner jeg det var sånn topp her. Gjett hvor mange du har oppi, da. Hvor mange tror du? Nei, jeg tror jeg er oppi en 30. Hvor mange er det, da? Skal vi se. Er det så mange? Hvor da? Det var mange på gulvet her. Det var mange sånne, dere. Ja. Oi. Jeg tror det var. Skal vi bytte plass? Ja. Jeg knuser sånne, dere. Mange vel du hadde? Jeg hadde 15, ja. Da var det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, da er knuste jeg for sånne, 15, 16, 17, 18, 19, 20, det er da 21, 22, 23 og 24. Det var ikke langt unna da. Fy flate. Var det noe premie til den som vant, eller? Ja, du får marsipangrisen. Yes! Hæ? Denne skal papsen kose seg med. Hæ? Good game. Eller good... sånn da. Det er ikke good game. Dette var en utfordring. Det blir jo da good challenge. GC. GC? Ja, good challenge. Ikke good game, good challenge. Det er GC. Nei, men skal vi begynne å spille litt Minecraft? Nei, litt Agario. Vi skal jo... ok. Skal vi se. Jeg må så innmari på toalettet. Er det greit at jeg går på toalettet før vi spiller litt Agario, eller? Ja. Ja, kjempe. Da bare ses vi om 2 minutter. Så er vi tilbake, altså.
Skal vi ta og... Eller skal jeg ta og ta marsipangris til mamma? Jeg sa ingenting, jeg. Snart ferdig. Det var godt, ass. Ja, det var... Nå skal det bli deilig med marsipangris her. Eller hva? Hæ? Så knuste Sondre. Hva skjedde her, da? Det... Hva skjer her da? Du, har du spist med marsipangrisen min? Nei. Har du spist marsipangrisen min, eller? Nei. Du gjør sånn. Det er marsipantunga, altså. Har du spist den? Nei. Nei? Nei. Alle ser at han ljuger nå. Ja, ja, ja. Fy flate, altså. Forlate en marsipangris i 2 minutter, vet du, så er det bare tomt når du kommer tilbake. Ja, ja. Nei, men det har du godt av, Sondre. Det blir bra. Jeg unner deg alt, alt er bra. Skal vi se. Vel, vel. Da spiller vi litt Agario. Da spiller vi litt Agario. Og så skal jeg logge meg inn på Agario. Vi skal kjøre en type party. Og da må vi... Vi glemte å se bildet ditt, Kajsa. Jeg vet ikke om du har sendt oss noen bilder. Skal vi se. Kan dere si mitt igjen? YouTuber har aldri sagt navnet mitt. Nei, har ikke det. Skal vi si navnet, eller? Hæ? Ingen YouTuber har sagt hans navn. Det er jo veldig sånn, ja. Skal vi være de første? Ja. Hæ? Skal vi være de første som sier hans navn på YouTube? Ja. Gjør det? Skal du eller jeg? Skal vi si sammen? Ja. En, to, tre. Kristian Jensen! Nei, Jensen. Jansen. Ja, Jansen. Kristian Jansen. Ja, du tok riktig, jeg tok feil. Det har vi nå, har to YouTuberer sagt ditt navn, så nå må det bli bra. Du, nå skal vi spille litt... Agario. Litt Agario.
Så nå må vi... Nei, ikke Agoro, det kjedelig. Ikke noen sånne popspiller, det skal vi love deg, Mathias. Hva da? Det Norges verdens beste YouTuber ever. Så hyggelig, Benjamin, det var koselig sagt. Hva da? Ingen YouTuber har sagt mitt navn. Oi, her har vi en til som ingen har sagt navnet til. Og da spørsmålet, hva navnet hans? Ja. Hva han kaller seg bare Furry Hit, norsk gaming. Neida, men du, skal vi se, da sier vi at Åse, tusen takk, elsker dere hjertelig, hjertelig, sier da Christian Jansen. Det var koselig. Skal vi ta... Hvordan det jeg sender... Og navnet Adrian? Til Furry Hit, det har han da sagt, og det Adrian, please, si mitt navn, heter... Please, heter Adrian. Nei, det var kanskje litt langt navn. Adrian heter han. Hyggelig, hyggelig. Nå tar vi og... går vekk fra chatten et øyeblikk. Vi skal nå spille litt Agoro. Og da går vi inn på party. Og jeg, du har laget en party, et party, eller? Ja, det står i chatten. Det står i chatten allerede. Da går vi bare inn i chatten og henter ut den. Skal vi se. Hvor ble den da? Der er den, som Agoro. Andreas, kan du på en måte skrive den litt flere ganger? Skal vi se. Agoro party. Da tar vi og spammer den. Oi, sånn, det ble helt gjerne spamming. Sånn, jeg heter Sondre S. Og jeg har, sånne, jeg har kjøpt sånne skin. Det går an. Når man... Nå tror jeg chatten spammer seg. Nå er jeg der og... Sånn. Jeg har kjøpt med skin på Agoro. Man får liksom gameplay når man ranker har sånn en Facebook-level. Kult. Det går an. Da tar vi og joiner den skoden som vi la inn i chatten. Og mitt nick er jo da selvfølgelig Pax. Da er vi rett inn her. Og her var det masse folk. Og det, nei, det var faktisk en joiner. Og du med her også, Simon? Simon er med, hva du har? Åh, run away! Rull, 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 rull! Oi, oi, oi. Vi ser her, altså. Sondre Pops-fan, hei! Takk! Oi, sorry! I dette partiet, Sondre, er det slik at... at det andre til stede, eller alle vi skal logge seg på etter vi har laget den? Nei, de har alltid vært her. De har alltid vært her, ja. Så vi joiner faktisk et annet party i utgjørelsenere. Trykker du F11, slik at du får et full skjermbilde? Ja, glemte jeg. Det er noe store her, altså. Du, er ikke dette den der Pride? Mr. Nordic, gutta. Er det? Sondrepaps hjerte. Aha, så kult. Simpson 04 er med. Han gikk rett inn i Sondre her. Oi, det er noen svære celler her. Svære gærninger. Svære gærninger. Tusen takk for at dere gir meg masse. Oi, det, oi. Nå var det faktisk bare en som spiste meg. Slutt å skrive. Nå svære celler her. Sondre er best, så kult. Oi, fy søren, det er noen innmari store her, Sondre. Virkelig altså. Så nå har vi jo satt webkameraet til litt til venstre for leaderboard, bare slik at ikke det skulle... Så dere kan se leaderboard. Ja. Oi, der ble det bare så spist. Hæ? Der ble det bare så spist altså. Nei, jeg bare tittet på streamen. Det er innmari kult stream som oppe ute bakgrunnen. Tusen takk, Sondre Pops. Det er bananskin, dere kan se. Ja, bananskin, kult. Smak! Jeg må bli litt stor her. Nå som jeg finner deg, Snorre. Bananskull. Sondre Boost spiste meg. Jeg spawner jo i tid, altså det er jo... Du må logge på med Facebook, da. Nå som jeg finner deg, Snorre. Jeg skal bare gjøre det med en gang. Log in and play Facebook.
Fått meg en timer, det. Ja, kult. Det spiste meg. Sommerbabs, hjertet. Mm. Der er han rundt meg i hvert fall. Oi, her var det noen svære. Ikke drep han. Hvis... Fått meg en timer. Ikke drep eller spise han. Ja, sommerbabs, hjertet igjen. Nei, søren altså, jeg er så elendig. Der er, jeg tror jeg skal kjøre en black screen. Du har det bra, det vel? Ikke drev. Du har noen teammates som tar vare på deg. Sånne babsfans. Nei, søren altså, jeg er så elendig. Jeg tror jeg skal kjøre en sånn kode for at du vet at jeg er et team, da. At de må hette sånn der sånn her. Ja, jeg sånn, ja. Sånn andre sånne. En sånn kode. Ja, ja. Sånn, liksom navnet ditt, og så sånn der greie SP. SP. Sondre Pass. S, ja, ja. Det var smart, det, Sondre. Da vet du at jeg er teamen her. Mm. Ja, det var innmari smart. Liksom navnet ditt, og så sånne greier. Det er det, så det kan dere sette på når dere dør. Sette på Sondre og P. Det var smart. Havs SP i Havs. Ja, ta sånn her. Det var innmari smart. Det er mye bedre. Du, jeg blir liksom bare spist hele tiden, ja. Så det her er veldig aggressiv her. Du virker som den der T-Y-T-greia. Ja, det er en agar-plan. Er det agar-plan? Det er mye bedre. Det er veldig vanskelig å fine folk når de er ganske små og jeg er ganske liten. Ja, det er ikke så veldig mye å gi bort. Du virker som den der T-Y-T-greia. Masse hver gang man trykker på dotter. Og der har vi en, der var det en som... Men det er veldig vanskelig å få fysisk på. Ja, der vet jeg at jeg er noen Er det noen av oss som er store, eller? Horsk, det må jeg også lede. Ja. Du må få opp chatten, kanskje? Ja, vi må få opp chatten også. Vi må følge litt av chatten. Da vi se Ekko. Ekko, hva mener du med Ekko? Vi ser ingenting. Greit, da skal vi ta og sjekke. Ok, det er ingen som ser noe. Da må vi gjøre sånn som dere. Vi må gjøre sånn, og sånn, for at OBS-en skal henge med. Vi har fått ingenting på her. Det er ingenting som henger med her. Det var innmari dumt. Skal vi se, da må vi bare prøve å kjøre scenen. To Minecraft-scenen. Og tilbake til Agario-scenen. Men du må ikke... Du må se der. Der kom den. Du må se der, ikke der. Mm. Sånn. Da er vi i gang igjen. Sånn. Det er veldig bra at dere sier at ting som er gærent. Jeg er stor fan. Lucky Place. Hyggelig, hyggelig. Skal vi se. Da skal vi prøve. Sånn. Har du sett spiser eller er ikke med? Ja, bra at dere sier ting som er gærent. Ja, yes. Ha meg snøy. Skal vi se? Da skal vi prøve. Har du sett spiser eller er ikke med? Ja, bra at dere sier ting som er gærent. Ja, yes. Bra. Hæ? Ha meg snøy. Hvor tar den ikke? Spytter seg inn her, for det da. Nå gikk han inn her. Såpass, ja. Han hadde jo lyst da, til å gå inn med. Det var jo snilt, ja. Sondre som fan. Kult. Skal vi se. Nei, vi må få litt... litt... struktur. S og papp. Ja, det er meg.
Er det det? Ja, jeg har tatt sånn, sånn som de andre har, sånn teamgreier foran i hakeparentes. Tok det bak? Ja, jeg tok det foran, ja, for da ser man det på leaderboardet. Der Sommer og Paps, hallo. Vi skal ikke spise deg, så, men den botten der skulle jeg gjerne ha tatt, men den tok du, så det var veldig bra. Men... Se der. Det er fortsatt veldig vanskelig å fide når man er så liten. Ja. Mm. Det er liksom oppe i 1000 grader, så kan man begynne å fide. Ikke sant? Ja, eller i hvert fall over 200-300. Ja, det er veldig lite når man skal fide. Hvor stor er du nå, Simen? Nå er jeg til venstre. Åh, fikk jeg masse mat av en... Mr. Nordic-gutta, ser de på? Gjør meg litt. Det er noe ut. Ja, takk, Nordic-gutta. Nordic-gutta er på. Oi, oi, oi. Der ble jeg eti av et team. Er det noen Sondre team? Han gjør det bra. Han er på leaderboard nå på sjette plass. Oi, jeg drepte paps. Når er det gutta? Der er når det gutta. Oi, oi, oi. Nei! Sondre team forsvant fra... Kulen? Skal vi prøve å få en server der hvor det ikke er så mange teams og sånn? Skal vi gjøre det? Her var det veldig mye... Vi prøver, og... Nei, Mathias. Mathias, du kan få meg det. Yes, vi prøver et annet party, for her var det et veldig stort team. Du spiser ikke, Mathias. Da kommer det her. Nå kommer det her. Ja. Prøv det da, sånn, ja. Ja, nå kommer det her. Kom her. Ja, ja. Og da foreslår vi at du skriver... Ja. Og så gjør vi her. Da sier vi SP, SP, vi tar det først, ikke sant? Sånn, har du fått det tatt i chatten? Ja, nå er det litt grann i chatten. Da har vi en ny, nytt party. Det er fortsatt ganske mange, men... Det står i chatten. En nytt party i chatten. Det er litt mindre teams her, men det er fortsatt noen teams. Det kan vi ikke gjøre noe med. Nei, teams er, går greit. Og det som Sondre gjør, er at han skriver jo kolon S, og det og-tegnet som heter 1. Og parentes slutt for å indikere at vi er i team. Og mens de andre... Mute vår egen stream er lyd på... Alle sier ekko, ja, det er det de mente, ja. Greit, da må vi ta og mute vår egen stream. Da kjører vi muting av vår egen stream. Sånn. Ja. Du døde, eller? Ja, jeg skjønner. Nei, nå fikk jeg meg splittet. Sånn. Jeg skjønner hvorfor jeg har på streamen i bakgrunnen, så... Du har på streamen i bakgrunnen? Ja. Ja, sånn, ja. For å sjekke om... Ja. Da skjønner jeg. Jeg heter Sigurd på Adexio... Nei, ja, Agario. Det er hyggelig. Ta og sett på S og P, så ser vi at vi er venner hele gjengen. Truls the Gamer er med. NGP Tut Agario Tut Nes. Tut har blitt en veldig spagetti. Ja, han er snart. Hvordan går det, Sondre? Det er bra. Oi. Nei, nå går det egentlig veldig dårlig da. Det gjør det, eller? Jeg sitter her og eter botter, jeg ser krampa ta meg. Ja, det går veldig dårlig, egentlig. Her er Jun. Vun. Vun.
300 masse, der et team rett over meg. Agarbots.net. Ja. Folk betaler penger for å få botter inn i seg. Sånn at de får masse, da. Ja, sånn, ja. Jeg blir spist opp hele tiden. Jeg har liksom ingen sjans her. Nå hadde jeg 300 masse. Hvor mye av masse er det? Jeg føler alle møter meg, jeg. Ja. SP Banan. Sondre er best, har jeg ved siden av meg her nå. Takk, fikk jeg litt feed av Sondre er best. Da spiste han den. Sånn, spritt deg inn meg to ganger. Nei, det funker det også. Skal vi se, så her fikk jeg masse feed av han. Nice. Ok, sånn. Wow. Skal vi se. Hva er det? I fan, så hyggelig nå. I fan tok og feedet meg masse, så nå er jeg oppe i 330 i masse. Men det er så mye. Team Sondre. Og MGP, MGR Jumbo er her. Han går etter meg, og da kommer det en sværen, en baby som er splittet seg. Wow. Der ble bananen stor, ass. Ja. Er han med oss, eller? Ja. Ja, har vi noen på... Vi har Sondre SM. Det er du. Du er på leaderboard. Du er på 8. plass. Og jeg ble så immari spist opp. Nice. Banan. Din banan. Sondre er ganske flink på dette her, altså. Det må jeg virkelig si. Ja. Jeg blir spist opp hele tiden. Jeg klarer ikke å nærme meg Sondre i gang. Men Sondre SM Banan var på leaderboard. SM... Sondre SM, der er du. Nå er jeg rett over her, Sondre. Hallo. Halla, oi, så der fikk jeg litt masse rei. Og der spiste jeg banan meg opp. Ja, men det var ikke med vilje, da. Nei, det var ikke det. Det var ikke det. Det skulle gått an å holde inn dobbelt, så... Ja, der er Simen. Nå er jeg og Simen rett ved siden av hverandre. Det var nesten jeg holdt på å spise. Nå har vi Team Sondre og Sondre SM på leaderboard. Dette var litt kul. Der er Sondre og Paps. Oi, jeg spiste... Nå er jeg rett ved siden av deg, Sondre. Takk skal du ha. Du, Daniel, kan du... Ja, nå ble jeg trangt her. Skal vi se. Skal jeg feede pappa? Ja. Sånn er det. Takk, takk. Oi, og nå må vi gå... Rull. Du må ikke gå mot folk, da. Rull. Nå må han til å splitte seg i det. Ja, jeg tar den lille din. Sånn, takk. Oi, han feeda seg opp og spiste meg. Fader, ta. Paps, jeg er fan, SP. Kult. Ifan, ja. Det var Ifan, det var han som var rundt meg. Sorry, banan, jeg... Og gjorde du det med feil? Ja, jeg gjorde det. Da er det Sondre SM-fan rett over under meg her. Åh, det er veldig mange her. Ja, innmari mange mennesker her. Ja. Ja, det mener jeg... Jeg blir bare så trappet inn i hele her, hvor jeg kommer ut. Det er veldig mange Sondre og Paps til deg. Ja, det er veldig... Men er det du som er her, eller? Nei, shit, ass. Der er Nordic, gutta. Halla. MR Nordic. Mr. Nordic, gutta. Da fikk jeg litt rann fi. Der er Norway også. Der tok jeg en bot. Det er så mange. Jeg kan ikke teame alle dere, liksom. Da sløser jeg bort alle masse med. Ja. Jimbo, det er ikke din video nå. Så... Nei, ikke sant? Jumbo må vike plass for Sondre Paps. Så, er du snill? Er du snill? Eller skal du late som at du er meg? Fordi du har samme skin som meg. Ja, og samme navn, eller? Ja. Samme navn, Sondre. Skal du time, eller... Er du snill? Eller slem? Søren, snill eller slem? Snill eller slem?
Oyster, hva skal du spille etter Agaro? Så var det kaoset, Sondre. Men du er på femteplass på leaderboard. Jeg vet ikke om jeg... Det er det faktisk. Er han der... Der er Espe Banan. Espe Banan. Han kan jeg stole på. Espe Banan kan du stole på. Det er jeg helt sikker på. Men skal jeg stole på det, eller? Ja, jeg stole på Espe Banan. Ja, men liksom han andre. Som har samme, som heter det samme og samme skin, det var litt lettisk. Og oh, her er han på teamet. Men sånn, ja, er du team eller ikke? Jeg vet ikke, så den går fra... Sondre eier. Hvis han gir meg den der greia... Nå er jeg, vet du, Sondre eier og Sondre SM-fan. Hvis han gir meg den der greia, så vet jeg at han er ja. Team. Det... Mm. Så du må gi litt masse for å vise at du er teammate. Ellers så er vi usikre. Sondre eier, wow. Står det her. Sondre og Paps. Det er mye masse av henne oppi. Du må, noen må feede Sondre, eller så blir han spist opp av... Han blir spist opp. Noen må feede Sondre. Hvor er du hen? Skal du få... Kan jeg gå inn i masse her i? Elsker Sondre står her. Åh, det var nesten det spiste elsker Sondre. Det er ikke bra. Det er så mange Mathias, så jeg kan ikke se... Mattis, takker. Jeg tar masse av de. Og spiser litt botter. Og jeg feeda en feil person. Der, der fikk du, Mathias. Oi, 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 ikke skyt. Du må peke på ballen min, sånn som jeg peker på deg nå, og så gir jeg masse. Så du må ha muspekeren over rundingen min, for å skyte rett på meg. Jeg tror bare... han der bananfyren liker bananer. Mm. Så, Mathias. Og så må du stå litt stille. Du tok den da, bra. Bra, bra, bra. Sånn, Mathias, her har du litt mye. Her er så mange. Oi, sånn, stå stille. Sånn, bra. Vi må prøve, Mathias, å få til, oi, oi, oi. Få til og... få til og... oi, sånn. Nå driver jeg og Mathias og teamer her. Oi, sånn. Må vi få oss her, takk, takk. Sondre er best. Det er nesten, nå er det så mange Sondre og Papser her, så jeg har liksom dårlig samvittighet for å spise dem. Jeg vet ikke om jeg kommer igjennom her. Jeg tror jeg kommer igjennom. Jeg tror jeg kommer igjennom. Jeg tror jeg kommer igjennom. Mm. Jeg vet ikke om jeg kommer igjennom. Jeg vet ikke altså, om jeg kommer igjennom. Nå spiste jeg Sondre er best, ja. Men ikke gjør det, ja. Nei, og der er det noe som skjer. Å nei, det er team. Det er team. Rønn vei. Rull, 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 rull. Wow! Nei. Pappa? Ja. Er du på tredjeplass? Jeg tror jeg skal slutte å spille og se, følge litt med på Sondre. Han er på tredjeplass på leaderboard. Han var oppe og snuste på andreplass der. Er Banan og du et team, eller? Ja. Nå må Banan bare... Du, Banan, feed Sondre. Nei, ikke splitt deg. Jo, du må splitte avstand. Bra. Nå er du på andreplass, Sondre. Å, hjertelig. Så må Banan, du må spise Sondre, eller da Sondre spise deg. Ikke alt, da. Hæ? Ja, men det er jo ikke banan. Morgan? Hvordan kan det der være banan? Nå er du ute på treplass, Sondre, med en masse på 6955. Total masse. Nå. Hvis han splitter deg nå, Sondre, så er det... Jeg vet. Total masse på 12332. Dette er himmelig bra game, Sondre. Jeg er på andre plass av fem deler, så. Mm. Åh. Det var nesten, eller? Jeg vet ikke om jeg var på førsteplass litt, ikke? Nei, jeg så ikke det, men kanskje noen fans var det. Var noen som sa, dere så ikke mitt bilde. Var det første bildet? Åh, ja. Ok, så det er du har på Instagram Hunter Indrehus. Da skal vi ta og sjekke det etterpå. Med en gang vi er ferdig her, så skal vi gå inn og se på Instagram-konkurransen igjen. Og Instagram-konkurransen er jo at du må ta et bilde av deg selv, selfie, foran setupet ditt. Tagge fem mennesker, publisere det på Instagram med hashtag SondreOpApps. Og da får du, kan to stykker vinne et signaturkort! Der er banan, der er banan, der er banan. Sondre er på andre plass. Det har en total masse på 12.332. Nei, Sondre, du har spist banan. Ja, man må ikke spise banan.
Nei, det bare banan som kan spise banan. Nei, det ikke sant. Så kult. Og du klarer å komme på leaderboard. Jeg har vært på leaderboard en gang, jeg. Simset 04 rett over deg, Sondre. Dine gode fetter. Ja, men... Og så har vi på tiende på leaderboard, har vi Sondre Babs. Jeg må bare konsentrere meg litt, jeg. Ja, bare konsentrere deg så mye du vil, Sondre. Det litt vanskelig å vite hvem som... ekte og ikke ekte, liksom. Ja, ikke sant. Det vanskelig å vite. Hadde alle Sondre og papserne nå gått inn i Sondre, vet du, så... SP-banan. Mathias, det var han som jeg prøvde å time litt med i sted. Nå har du en oppå der. Er det noen som kan prøve å feede Sondre, så kan han... Hvis du splitter opp hverandre, så får du alle. Nei. Åh, nei. Siden de teamene, de er ganske kjappe. De er ganske kjappe. Hadde de vært litt... Nå! Del deg! Jeg sikker på du hadde klart dem. Yes! Feed Sondre, feed Sondre, gå i... Ja, kjempebra, SP-banan! Sondre Paps, feed den øverste meg, ja. Feed den øverste Sondre. Sondre Paps rekker, feed meg, vel sånn igjen. Kom igjen, noen må feed Sondre. Ikke feed han og andre jøken. Gå under Sondre og feed den største hans. Den største hans. Oi. Kan du prøve å... Nei, han går gjennom deg, vet du. Nå kommer en... Oi. Ja, men det veldig vanskelig. Ja, det ser jeg, for nå du faretruende. Nei. Ja, ser du, nå stresser du meg. Oi, er det jeg som stresser deg? Oi, det var ikke meningen, Sondre. Oi, shit. Det var artig. Der var det slutt. Det var bra. Plass. Var det? En ja. Liten snartur. Var den der, sånn? Du var på første? Ja, det står jeg her. Top position 1. Du, Sondre. Bra. Skal vi se. Da ser jeg at vi må innom konkurransen vår. Og den konkurransen, den har vi her. Så rykker du F5 for å refreshe. Og så går du ned på nyeste. Most recent. Og her har vi flere, vet du. Den der var litt kul. Randomize Gamer. Han har tagget 5 stykker. Så han med på konkurransen. Mm. Neste. Den. Her har du et... Han har glemt å ta selfie av seg selv. Men dette jo da remi.jod99. Er det et webcam, eller? Det var litt kult webcam. Har jeg mer å drikke der? Hvor er webcamen? Jeg tror det en kula der. Nei, det mikrofon. Er det mikrofon? Hva sa du? Nei, jeg tror det fanker meg er mikrofon. Det Blue Snowboard. Ja, ok. Så mikrofon. Nei, jeg vet ikke. Nei. Hashtagga, den siste, har ikke den siste. Kajsa? Der har vi han pigtryne. Kan dere si YOLO? Vi sier YOLO. Hvor er det? Han har... Det er nettpraten, så det var litt morsomt. Ja, men han har fremdeles glemt å tagge 5 stykker. Det kan han, ja. Nei, det ville stå der. Kan vi ta opp det drikket med? Der har vi han som ligger på gulvet igjen. Er det ikke noe å drikke der? Nei, greit. Kan vi se, ikke den tonen til meg her nå. Husker det at jeg var på Kids-Ex på Pille på etter Pringles-skjorta? Ja, husker han? Han med Pringles-t-skjorta? Den røde? Nei. Jo. Ja, det er Pringles skjorte. Han var på Kids Expo og Spill Expo. Kan vi se, nå var det mye negativitet her, Sondre. Ikke den tonen til meg, sier Heime. Hvis dere negative, så kan dere bare gå over kvadraten, for det gidder ikke å ha noe med å gjøre i det hele tatt.
Han ligna på Hauge. Haha, kan dere sende autograf til til meg, Sondre Paps? Det kan vi hvis du har vunnet. Skru ned litt, skru på litt høyere lyd, please. Jeg var på maks lyd egentlig. Men ok. Nå var det jo en som sa at vi ikke hadde sett bildet hans. Der har vi Simon og Daniel, og... Nei, det er ikke noen flere bilder. Da har du skrivet Sondre og Paps feil. Det er Paps med Z. Ja, Paps med Z. Det er mange som skriver med S. Mm, det må du ikke gjøre. Ah, det var kult bilde. Nei, så sånn... Så sånn er det altså. Det er ikke noe... Ikke noe flere her. Greit. Da skal vi ta og... det jeg kan gjøre, vet du, sånn er at jeg kan hente ut disse bildene her. Skal vi se... Nå skal vi da ta kjent YouTuber og blåse opp det til et kjempetryne, kjempezoom. Og så skal dere gjette hvem som er på det bildet. Nummer 1. Og da kan du, Sondre... Skal vi se, nå må vi bare ikke røpe oss helt her. Skal vi se, nå tar... Det står fortsatt oppi der. Mm. Nå skal vi ta og sette på en... hvordan gjør vi det, ja, du? Skal vi ta... vi må jo da fjerne, så ikke dere ser... Hva vi gjør, kan vi for eksempel fjerne, nå er det på Agario, vi fjerner den. Da ser ikke dere at vi putter opp noen som helst i bakgrunnen her. Sånn. Dette ser ikke dere. Vi zoomer opp, og skal vi gjøre det litt lettere den første gangen, eller? Er det den vi skal ha? Ja. Den blir bra. Så nå skal vi da slå på... og den henger jo ikke med, selvfølgelig. Hvorfor gjør den ikke det? Du må ta hele skjermen, da. Det gjør jeg jo der. Nei, det er bare Firefox. Det er bare Firefox, ja. Greit, da tar vi skjermopptak. Sånn. Der! Har dere første ledeklu. Hvem er det som er på skjermen nå? Og det er ikke Dennis, det er ikke Preben, det er ikke Truls. Der kom den allerede, jo. Og der har du en som faktisk sa riktig med en gang, og det var Nubberk. Og hvem er det var som sa det først? Det var... Åh, Nubberk, Nubberk, Nubberk. Da kan du zoome inn, trykke på minus der, Sondre. Og må vi finne hvem som sa Nubberk først. Det var en som sa det, og det var Master Kasik. Master Kasik. Og da er jo litt artig for oss å finne ut av... jeg sender deg en direktemelding på YouTube. Via Google Plus. Skal jeg bare ta et skjermbilde av... Hvor ble den da? Nope.
Det ble litt kaos. Nubuk, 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 nubuk. Lenger opp. Enda lenger opp. Får jeg ikke sett den? Jeg får ikke sett, lenger opp i chatten. Får vi om jeg har det her? Er det begrenset hvor mye man kan se i chatten? Det var immer dumt, for da ble det bort fra oss. Men du har den der, så da hvis jeg går inn da på YouTube, så var det bare flaks at Simon hadde det femdeles. Hva heter han på YouTube? Master Kasik. Han skrev, hvor ble det? Det sto etter han som skrev det der. Det står der. Men, så, den der oppe, men det er vanskelig å se. Men hva heter han? Master? Master Kasik. Hvordan skrives Kasik? K-A-C-I. K-A-C-I-K. Ja. Master Kasik. Jeg tror ikke det går an å søke på folk som ikke har lagt ut videoer. Jo, det gjør det. Master Kasik. Hvordan skrives, har du den der? Han er der, men det er flere kommentarer som er der. Master K... Med Z? Se det her, det er sånn. Med Z. Master Kasik vant første konkurranse, men jeg finner den ikke på YouTube. Hvor er den? Du ser den her. Men hvorfor har du sånn liten... Ta filtret. Ja, sånn. Her ser du det. Her står det. Der står det. Master K-S-Z-I-K. ZIK. Master Kasik ZIK. Men jeg finner deg ikke. Oi, hva er det nå? Det vet jeg ikke. Sånn. Vent da, nå må vi bare få kontroll på streamene våre her. Skal vi se sånn. Greit. Skal vi se, det var immer i synd, men hvorfor får du opp, jeg får ikke, når jeg har full, er det sånn at når jeg har full skim, full screen chat, så. Så, han skrev her, Master Kasik. Master Kasik er her, ja. Skal vi se, hvis det var det helt nederst, Master Kasik, der er du. Der trykker jeg på deg. Jeg får opp YouTube-kanalen din. Jeg går inn på info, og på info. Du må abonnere på den da. Vinneren er jo... Ja, der så skriver jeg... Skal vi ta alle med en gang? Ja, vi tar alle nå. Okay. Det ble bare litt rot, fordi det gikk så mye fort. Okay. Det var liksom den første... Ja, det ble litt sånn som kaos. Skal vi se. Det var litt morsomt da. Ja, det var 69 stykker som ser på. Så kult. Skal vi se sånn, da har vi sendt en melding til Mr. Kasik via YouTube-kanalen din. Så du må sjekke YouTube-kanalen din og meldinger der om hva du skal gjøre. Sånn, da... Selvfølgelig husker jeg deg også. Skal vi se... Eller hvis jeg heter det. Nå må jeg bare... Sånn. Skal jeg skru her? Sånn at det ikke kan skje. Du må ta skjermopptak vekk, og så skal vi ta og finne en ny YouTuber. Den blir jo så bra. Skal vi se. Sånn. Og da henter vi opp bildet nummer to. Det. Og den må det være et vindu. Nei, det må ikke være et vindu. Den skal jeg love dere at blir vanskeligere. Skal vi ta kjeften der også, eller skal vi ta nesa? Nei, det blir ganske enkelt. Vi tar nesa. Nesa. Der. Du får prøve å lete etter noen buser, kanskje.
Nei. sånn. Den så bra. Og da går vi inn og slår på den. Og så spørsmålet, hvem på denne, dette bildet? Vinner. Det en som har vunnet allerede? Ja. Nei! Mathias Eide. Såpass. Det var veldig lett. Det var veldig lett. Vi må gjøre enda vanskeligere. Vi må gjøre enda vanskeligere. Men nå får ikke du opp på chatten fra hele tiden. Nå får ikke jeg opp livestreamen min heller. Skal vi se. Skal vi se. Sånn, da var det. Hvem var det som sa hva først? Mathias Eide. Mathias Eide. Truls. Hvor Mathias Eide? Hva heter det? Var det Mathias Eide. Sånn, da går jeg inn på YouTube-kanalen din. Gratulerer med den. Og det var... Truls! Da sender jeg en melding på deg via YouTube. Sånn, Mathias Eide. Og så skal vi ta, nå må vi ta en skikkelig vanskelig en. Skal vi ta... Ja, vi møtes igjen. Kan jeg skru igjen? Skal vi se om han har noen bilder her. Det har han. Nei, han har ikke det. Altså, jo... Denne kommer det aldri til å klare. Ta øya. Den var veldig dårlig. Skal jeg ta den, eller? Den var veldig, veldig dårlig. Det var veldig dårlig bilde. Jeg tror vi kan ta den. Det er veldig dårlig bilder. Ja, det var veldig dårlig oppløsning. Skal vi se. Skal vi ta... ja, det må vi. Det må vi. Sånn, vet du. Skal vi se nå. Den! Der! Må vi ta. Den nummer tre. Sånn. Helt klart. Du har fjernet bildet ditt. Ja, selvfølgelig. Vi tar opp bildet nummer tre. Nei. Skal vi se. Jeg trodde den skulle bare vises direkte, men den ikke oppdatert enda. Jeg må ta selvfølgelig lagre. Sånn. Da får vi opp den på PC-en til Sondre. I dette sekund her, og nummer tre den. Ja. Enter, full screen, og så tar vi opp bare øyet. Den her kommer det aldri. Nå må du vente litt, fordi nå må jeg få opp chatten og følge med litt her. Skal vi se. Og folk har begynt å svare allerede, ja. Ok, men det kan ikke begynne å svare før jeg har skrevet i chatten at nå kan dere begynne å svare. Skal vi se. Det veldig enkelt. Skal vi se. Det var smart, paps, at jeg sa det. Skal vi se. Sånn. Da går vi ned her. Jeg finner chatten min. Hvor chatten? Er der. Sånn. Og da kan jeg skrive hvem, hvem skjuler seg bak bilde nummer tre, og fra nå. Nei, nå ble det ødelagt. Nei. Den ble jo så ødelagt. Det var innmari synd, for det var innmari kult bilde. Men, så innmari dumt det blei. Men ok, sånn er det. Det var Alacho denne gangen. Så det blei jo ødelagt av våre tekniske ferdigheter. Vi kjører da et nytt bilde. Hva? Skal du det? Ok. Smart. Nå har vi en kul YouTuber her, altså. Dette blir innmari bra bilde. Skal vi se... Skal vi ta et litt uklart bilde, eller?
Skal vi se, skal vi finne et... Det her blir jo så kult bilde. Den, eller? Nei, vi tar ikke den. Vi tar... Oi. Den? Dårlig oppløsning. Ja, men... Den? Da har litt mer, da har jeg litt mer utfordring. Litt mer utfordring. Greit. Da tar vi og lagrer nummer 3 på nytt. Sånn. Du har slått av. Ja. Og du må da trykke på treeren her. Fullt skjermbilde. Jeg kan gjøre det. Nå zoomer vi inn her. Og skal vi se, jeg klar på chatten og skriver hvem skjuler seg. Dette er veldig dårlig pikselert, så blir det ekstra vanskelig. Bilde nummer 3. Er du klar, Sondre? Da må du ikke tøyse til. Vi slår på skjermen. Og her. Hvem er det? Bang! Hvem skjuler seg bak bilde nummer 3? Nei, da var det solbrillegamer. Han tok den med en eneste gang. Den var, hvordan i all verdens navn klarte solbrillegamer å se den, tenker jeg. Skal du zoome ut? Såpass, ja. Den var kjapp, solbrillegamer. Den var super kjapp, faktisk. Det var fra Spillexpo 2014, hvor Sondre fikk den lyse ideen på at Sondre Pop skulle lage en YouTube-kanal. Greit, solbrillegamer. Da sender jeg en melding til deg. Han har 13 abonnenter på solbrillegamer. Han, skal vi se, har lagt ut masse videoer. Er det, disse, er det videoene han? Eller, ja, opplastning. Han har lagt ut 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Åh, ja, det var flere her. Veldig gode det er da. Ja, han har faktisk lagt ut masse bilder, nei, videoer. Rocket League og League of Legends og Minecraft er det han tar og recorder. Skal vi se, da sender jeg en melding til deg på et meldinger på YouTube. Sånn, gratulerer med den. Så går vi inn og henter et nytt bilde, og nå skal vi ta skal vi se om det er noen kule bilder av skal vi ta den, tenker jeg. Den der. Den tror jeg vi... Nei, det var jo et kombobilde. Det går ikke an å ta. Det var flere YouTubere der. Vi kan ta... Den. Den. Den er lettis. Den er bare så valgt. Og det er da nummer 4. Nå deler vi et signaturkort her i Vildens sky. Da har vi delt ut 3 stykker allerede. Nummer du har tatt av. Da kan du zoome inn på hva du vil. Og Sondre zoomer inn på ei tunge. En tunge der, altså. Skal vi se, det tror du må... Ja, det tror du må ta litt ned nå, så vi må se litt mer av tunga. Ja, men jeg må ha litt av den nå. Sånn, den ja, er perfekt. Men, er den det? Ja, den er perfekt. Skal vi se, den var perfekt inntil papsen begynte å kødre til. Der, der er den bra. Da slår vi på skjermopptaket. Og den, og den. Og så skriver jeg i chatten. Hvem skjuler seg bak bildet? Nei! 4! Hvordan? Og det var da Sara som var først.
efter min kommentar. Ska vi se. Välje. Ska vi se. Sara. Sara Khartoum. Vem skulle bak bild nummer 4? Det var då Sara. Nej, nej. Mm. Boy, boy. Skjuler seg bak. Ja, ikke sant. Nei da, hvem skal få for den? Folk han der som vant den der Kasim ja. Kasim, ikke han lurer på hvor han finner meldingen. Ja, det lurer jeg på også, skal vi se. Da skriver jeg på en melding til da skriver melding til Sara. Gratulerer Sara, du får et signaturkort I posten. Sjekk meldingene dine på YouTube. Du skal vi se, vi må svare han på hvordan han finner meldinger på YouTube. Det kan være mail da. Skal vi se. Hvis vi går inn på Sondre og Paps her nå, og skal vi se min kanal. Og så går vi opp på diskusjon. Sondre. Diskusjon. Så det ikke der. Meldinger, skal vi se. Skal vi se, hvor det man får meldinger hen på YouTube? Det spørsmålet. Det skal være et sted som skal være, skal vi se, min kanal. Der det ingenting. Kanskje man må inn på Skape Studio. Skal vi se. Send tilbakemelding. Opprett analysekanal. Avansert. Fellesskap. Kanskje du må inn på Google Plus-kontoene for å sjekke de meldingene. Det var rart. Det var rart. Nå må vi få litt kompetanse inn her. Vi spør rett og slett Sondre og Papserne, hvordan finner man meldinger som sendt til en YouTube-kanal? Det var rart. Det var veldig rart, Sondre. Jeg trodde det på en måte kom opp ganske... Skal vi se, nå jeg inne på Google, Google Plus-kontoen min. Og... Hvor? På diskusjon. Nei, diskusjon er ikke en melding, det en diskusjon. Skal vi se, jeg inne på Google Plus, innlegg, samling. Ja, det godt spørsmål. Det var immari godt spørsmål, hvor de der meldingene I YouTube. Det noen som svarer I chatten, eller? Det noen som svarer? Det noen som har kontroll på, på den? Nå må vi finne ut av det, før vi går videre. Vi må finne ut av... Skal vi se. Det noen skapstudier på YouTube også fellesskap, også meldinger? Ok, da går vi inn på skaper studio. Fellesskap og så meldinger, sier han. Han ser gruppen, om du ser bidrag til meldinger. Yes! Bra! Det var veldig bra. Hvem som sa det? Oysor. Han fortjener faktisk et signaturkort av han, hvis han vil ha Oysor. Det. Oysor. Ja. Hvor det han Oysor, Oysor. Hvor han? Bør litt opp. Opp. Oysor, da sender jeg.
Da åpner vi din kanal. Og han heter da Oysor, O-Y-S-S-O-R, spiller. Oysor spiller. Han har masse videoer han har. Han har faktisk innmari mange videoer. Og han har 532 abonnenter. Da sender jeg deg en melding på at du hjalp oss med det. Sånn, da får du sjekke meldingene dine, Oysor. Så har du en... 17.256 avspillinger. Ja, 17.000 avspillinger. Det ikke verst, altså. Greit. Da går vi videre til en annen YouTuber. Og det er en YouTuber... Skal vi se. Ja. Den var fin, eller? Den. Den kommer det aldri noen gang til å finne ut av. Sånn. Beklager dette, men vi måtte finne ut av hvor folk fikk meldingene sine. På YouTube. 63 som melder, det kjempebra. Jeg har tatt av skjermopptak, så da kan vi ta... Enter. Sånn, og så... Wow. Det sa vi faktisk, ja. Nå sa Simen, rettet Simen på oss, og sa at vi ikke skulle ha bloggere som rammer neglelakk og sånn, men gaming. Og nå tok vi ut et bilde av Stina-blogg, du kan jo vise det. Kan du vise det? Og da sa Simen at det går ikke, fordi at hun driver med... Blogg? Med blogg på neglelakk og sånne ting. Vi er jo en guttekanal. Skal vi se. Da må vi ta den siste. Vi må ta den siste YouTuberen vår. Og hvem skal vi velge? Hvem skal vi velge? Vi skal velge... Det må vi. Det helt riktig, Sondre. Det må vi ha. Der har vi siste mann ut. Skal vi se. Skal vi se. Den? Den blir lett. Nei, jeg vet ikke. Da blir det nummer 5. Sånn. Du har tatt av skjermbildet ditt. Får opp bilde nummer 5, Sondre. Nå er du fresh her. Sånn. Dobbelklikk på den. Enter. Zoom inn. Nei, ta hakka. Nei, ta håret. Den. Der. Da må du vente litt, Sondre. For nå skal jeg være klar Det telser ikke hvis dere skriver det før Paps har lagt ut. Ja. Sånn. Og da er jeg klar i chatten. Og vi skriver på chatten. Hvem er bak bilde nummer 5? Er du klar, Sondre? 3, 2, 1. Kult? Nei, det er ikke. Krebs med en gang! Hvordan er det klarer dette her? Hvordan er det dere klarer å gjette? Nei, det var over. Oi. Nei,
Nei. Nei. Det var rett etter oss. Rett etter. Rett etter. Det var rett der. Der, ass. Ja, Edvard paps. Høyby. Det paps. Nei. Den første var... det var den samme, han bare ja. Det, ja. Prebs, Edvard Høyby, tok den lett. Så da, Edvard, sjekker du også YouTube-kanalen din. Da går inn på Skapestudio, fellesskap og meldinger. Der ligger det en melding og venter på deg. På hva du skal gjøre for å få signaturkortet. Gratulerer, gratulerer. Det var Preben Fjell, ja. Så bra. Var dette litt gøy, eller? Ja. Skal vi ta en YouTuber til, eller? Ja, det. Ta en til. Hvorfor ikke? Skal vi bare ta litt Agario for å slutte strømmen? Skal vi ta litt Agario? Skal vi se på senderskjermen vårt? Nå har jeg sklidt helt ut der. Skal vi se bildet? Selfie. Vi må gå inn på selfie-konkurransen. Selfie-konkurransen. Selvfølgelig, det har vi jo helt klart. Ja, og har det, er det flere som har tatt bildet Agario? Sånn, så skal jeg ta den da. Kan du gjøre? Sånn, og så ser dere her, og så tar vi og trykker på F5. Hva er det du har der da, Sondre? Har du fått der, flere? Og så, neste bilde. Blum. Der har vi en kul fyr som heter Kua Emil W05. Han har glemt å tagge fem venner. Det må du gjøre, tagge fem venner og hashtag SondrePaps. Neste. Her har vi en kul en med headset og caps. Han heter Truls underscore underscore the gamer. Han har tagget fem youtubere, men ja, ja. Ja, det er fem folk der. Ja, fem venner. Og så har vi han her fra... Nei, den så vi i stad. Den så vi i stad. Greit. Da skal vi ta og sjekke hva vi skal gjøre nå, og... Bare sjekk telefonen for å dobbeltsjekke at han ikke har tagget noen. Greit. Vi kjører da en ny Agario-runde. Sånn det var innmari kult, eller? Ja. Kan vi ta en siste Agario-runde? Det er så på den samme vi, serveren. Så tar vi og utpeker en vinner på selfie-konkurransen etter det. Og så er vi ferdig for i dag. Da blir det filmkveld, sånn det. Ja. Hva skal vi se på? Vi ser på Minions. Ja, ja, ja. Minions, ja. Den har vi faktisk aldri sett. Nei, jeg har ikke sett den. Vi kjøpte den på en Blu-ray her forrige dagen. Så det blir kult. Skal vi se. Da... Så den er spammende chatten. Da har du spammende chatten. Og husk... Og hva heter det der egentlig? At. Ja, liksom sånn. Og tegne. Liksom, ja, alle tre. Jumbo, vi skal ikke være noe Jumbo her, altså. Det er ikke noe Jumbo-fan. Selv om jeg er fan av Jumbo, skal vi ikke ha Jumbo akkurat nå? Får vi se. Da skal jeg også gå inn på Agario. Sondre best, takk. Sånn, ta den. Skriv S og ett tegne, og tegne, det som er på shift og 6. Så vet vi at vi er i samme gjeng. Jeg skriver paps, kolon, S, S og P. Og joiner herved partiet til... Herved? Sondre. Sondre til papsen. Det var... Faktisk, Sondre til, hva er det for noe? Sondre til papsen. Paps har tagget. Hva er den? Hallo Sondre Paps. Hei Diamonds, er det du har prøvd å skrive? Åh, det er sånn. Ja, jeg får ikke kontakt med deg. Sondre Eier. Kan jeg kanskje få? Jeg får ikke. Kan dere please kommentere en av videoene mine? Jeg er skikkelig lei meg, og bestefar er død. Nei, men Herman og Ludvig kondolerer så mye. Det er aldri hyggelig når det skjer. Nei. Så da går vi inn på Herman og Ludvig, mens du sitter der og
spiller. Jeg er så redd for å... Han har 18 abonnenter, og han har 6 videoer oppe. Da, den siste er lansert for 6 timer siden. Hva? 5 dager siden, 5 dager siden, 2 dager siden, 19 dager siden, 19 timer siden, 19 timer siden, 6 timer siden. Oi, da, han er akkurat i oppstarten han, eller? Så kult. Da går jeg inn på den siste filmen, og da sier... Ah, kult om... Jeg fant bananen igjen. ...møte deg i dagens stream. Hva var det? Det var mobilen min som gikk i gulvet. Så det. Greit. Da er det gjort. Gikk det bra med den? Mobilen min gikk det bra med. Bra. Du har nå feil skjerm. Få se, kan jeg gjøre. Ah, jeg har det. Sånn. Direkte. Eller må du ut og... Bananen er prøv, ass. Men du har feil... scene, Sandra, så du må ut og sette riktig scene. Ta det nå. Nå er det ikke noe som skjer. Agario, den. Sånn. Sånn, ja. Riktig. Sånn, sorry banan, men jeg måtte... Og den henger ikke med. Fort da. Nei. Jeg gikk feil. Play. Spørsmål. Ja. Det går bra. Men skjermen er ikke på. Du må sjekke OBS når jeg er mer kjappere. Ja, den fungerer. Bra. Bra. Sånn, da er vi på riktig scene med webcam i siden av leaderboard. Og da kjører vi en runde av Agario før vi takker for oss. Nei, før vi utnevner vinneren av selfie-konkurransen. Og har du ikke deltatt på konkurransen, så kan du bare ta et selfie av deg selv. Foran setupet ditt. Tagge 5 venner. Og hashtagge Sondre og Paps. Så er du med i konkurransen av et signaturkort. Ja, oi. Banan spiser meg igjen. Dere må... hvis dere ikke vet hvordan man joiner party, så må dere trykke på den rullgardina. Og så trykker dere på party, og så join. Og så skriver dere inn det jeg spammer chatten da. Ja. Her har du signaturkortet til Sondre og Paps. Sorry, jeg spiste en fan. En Sondre og Papser? Ja. Jeg så ikke navn. Norvesen-paps. Ja, Norvesen-paps, ja. Så kult. Folk vet hva du jobber som. Wow, han var god han. Hvorfor står Sondre i hubben på Hive? Nei, jeg har ikke rekt. Jeg har ikke rukket å logge av Hive enda. Sorry, mann, jeg gjorde en tabbe. Da vil vi se. Kan du please svare? Kan du sende meldinger på Face? Nei, jeg kan ikke det altså. Men gå inn på YouTube-kanalen din.
Og så klikker du oppe i høyre hjørne, der hvor du har et ikon ved siden av den bjella. Ved siden av last opp-knappen. Du har last opp, og så til høyre for den har du en bjelle, og så har du et ikon. Trykker du på den, så har du noe som heter Skapestudio. Trykker du på Skapestudio, så får du opp en nytt skjermbilde, og går du da på Fellesskap, så får du opp en ny meny, og så rett under kommentar så har du noe som heter Meldinger. Og der har du meldinger. Og der har faktisk vi masse meldinger også, sånn der, faktisk. Men det har ikke jeg sett. Ja, så der må du gå inn og sjekke meldingene dine. Grunnen til at vi ikke snakker så fælt er at vi kanskje konsentrerer oss litt. Yes. Men det skal dere ta slutt på nå. Nå blir det null konsentrasjon, og så tar vi og spiller litt. Ja. Skal vi se. Sånn, ja. Hvor er vi er? Hvor er jeg er? Her er jeg. Nå skal jeg spille litt også. Der får vi... Er vi i gang? Jeg har glemt å ta og satte på show mass. Skal vi se. Ja, og så går det med deg også når du er på leaderboardet allerede, eller? Nei, her var det... Nå er jeg... Hvor er du? Er du oppe eller nede? Jeg vet ikke om du har noen anelse om hvor du er. Nei. Hvor mye masse har du da? 1207 masse. Oi, her var det noen kjempestore siden her, Sondre. Jeg er på 50-60 i masse. Og... Spiser og spiser og spiser. Nå får jeg ta første... Ja, nei, jeg synes det ble litt slitsomt. Jeg tar hvit ice cream. Jeg finner ikke så mange Sondre Papsere inne i gamet. Er det fordi at vi ikke har... Jeg fant. Han spånet akkurat hjemme. Gjorde han det? Ja, en stykk. Vi må ha noen flere Sondre Papsere inne i spillet. Jeg et tar... stykk Sondre Papsere. Ja, var det en Sondre Papsere? Da går jeg inn og sjekker om alt er bra. Alt er bra med chatten, alt er bra med streamen. Veldig mange store da. 65 som ser på, dette er veldig, veldig hyggelig. Streamen ser bra ut, chatten. Skal vi se. Da har vi fått litt hjelp av Adrian. Som sier du går inn på Agario, trykker på FFA, for å gå ned på Party, og så går du inn på Join. Det er helt riktig. Det er så riktig, så riktig. Så der, da klarte Master Satik å svare. Elsker dere, vi elsker deg, og det er det ikke noe tvil om. Fikk vi noe svar av Pusser, eller? Pusser? Pusser. Nei. Da er jeg sikkert ute og løper. Kan du si hei? Jeg kan si hei, Jakob. Det er best, Mats. Skal vi se. Du, jeg skal ta og slime inn den der koden. Her er koden på den partiet vi spiller på. Den blir litt større for å time alle. Ja, ikke sant? Den her så blir det så vanskelig. Låt ut da. Sånn vet du. Ruben S-O-P. Hvor mye masse må det være for å kunne splitte det? 36. 36, ja. Og for å skyte ut masse? 34. Ok. Fuck you bitch, står det her. Faktisk hvem som heter det. Det var ikke noe... Det var ikke noe hyggelig. Nå spiste jeg 3 stykker av våre, så... Hva gjorde du?
Ja. Du må ikke spise Sondre og Babser, jeg. Ja, men jeg liksom skulle spise en annen fyr, så fikk jeg dem i samme tegnet. Såpass, ja. Såpass. Kan vi se, altså. Mm-hmm. Ha. Jeg splittet meg fire ganger, så klarte jeg å bomme alle gangene på denne lille... Rull. Stølte Sondre. Hva dette da? Støle Sondre SM. Oi. Rull. Se da, du har fått en teammate. Ja. Så kult. Jeg har ikke fått meg noen teammate, men det er fordi at jeg er så elendig i Agario. Nei. Vet du hvor det sånn cirka du er på map, eller? Nei. Oi, shit. Oi. Du har ikke anelse. For jeg tenkte jeg skulle løpe. Hvor er Diamonds prøvde å spiste meg i sted, så nå skal jeg ta hen. Ja. Neida, skal ikke det. Hvordan var det gikk han å ta og se, se gamet? Hvor er den da? Continue. Ta null. Du ser bare førsteplassen da. Ikke stolte som andre. Mac er på førsteplassen, han har masse på 6500 currently. Gamma. Mm. Du er i feil party. Er jeg i feil party? Ja. Kødder du? Nei. Har jeg spammet chatten med feil party? Ja. Kan du spille Minecraft, så vil du først, kan du si hei. Ta blokk han der Mitch Bro fighting av Andreas Slayer. Jeg tror ikke Slayer er der. Ok. Nei. Gimme mouse. Gimme. Wow, det var perfekt da. Nei. Det går ikke veldig bra. Skal vi se. Kan alle... Nå er det på 9. plass på leaderboardet, Sondre. Oi, kult. 8. 7. Kan noen ta og gi Sondre litt masse? I need it. Quick. Sånn, det var veldig bra. Tusen takk. Ruben, gi Sondre masse. Han tok selv. Åh, det var Ruben. Ruben. Tusen takk, Ruben. Gjorde at Sondre er på 3. plass nå. Ruben bare offret hele massen sin. Bare gikk inn i Sondre. Det var bra. Det. Den er for Ruben. Nei, da er det sånn. Det var til Ruben, ass. Det var ekte Sondre og Babser, altså. Det var master, ass. Ja, det var master. Nå får du litt av massen til han der Sondre og Babs hjerter også. Nei. Der er banan. Sånn, ja. Fy søren. Bra. Jeg er ikke noe vise for meg å spille, vet du, for jeg bare dør etter 50 masse. Du, andre vei banan. Denne veien banan. Rull. Rull mot høyre. Banan, kan du komme? Please. Greit, så jeg er faktisk feil. Du er fortsatt feil. Ok, da må jeg gå i chatten, og så må jeg gå langt pokkerøvel opp. Jeg skal også. Ja, kan ikke du skrive i chatten av hvilken det er, sånn, Simen? Men det er med loggen på Google. Mhm. Rull, sier Nico. Da er agar.io/hashtag. Etter hashtaggen så er det... Stor, det er alle store bokstaver da. Ja. FAVU6. Sånn. Da er det den. Jeg driver og spammer chatten. Du må skrive agar.io først. Nei. Men det er alltid bra gjort at du ikke har funket for meg. Nei. Ja, men du må ikke. Den funker ikke. Hva var det? Hashtag? FAVU6. Hashtag? FAVU. F-A-V-U.
AVU6. Jeg kommer ikke inn på serveren. Lommebanan. Jeg savea teamet med. Du savea banan. Du savea banan. Just do it. Han banan jo bare på tredjeplass nå. Fjerdeplass. Wow. Må du følge med, Sondre. Banan på fjerdeplass, og så det noen andre Sondre papsere på leaderboardet her da. Mm? På. Ja, send riktig kode i chatten. Jeg trenger banan. Dette banan? Banan. Ja, se banan da. Der ja. Nei, oi, det kommer et virus. Oi. Ja, sånn skjer. Sånn skjer. Men du på fjerdeplass da. Fy sånn, sånn kommer så fort opp på leaderboard, altså det nesten helt flatt. Der Mattis også, han med igjen da, han. Må ikke spise Mattis da, banan. Han, han en god mate du, å ha. Banan, ikke spis noen som heter Sondre og Paps, eller S, sånn der og-tegn. Og Paps, eller... Ja, meg kan spise, jeg klarer ikke å join engang. Skal vi se, hva har du skrevet i chatten og si med han? Ja. Skal vi se... Han bare... Sondre spiser meg. Hæ? Åh, sorry. Det er veldig vanskelig å se når man er så stor, vet du. Det, Sondre Paps. Skal jeg se, ja, men altså, Simon Ples, kan du si til deg at du må sjekke Instagrammet? Jeg heter Kajsa Kavi. Ja, men altså, vi kan ikke si at vi så noe Kajsa Kavi, altså, skal vi se. Da, men har du tatt hashtag Sondre Paps da? Hæ? Jeg ville helt selv, men det kom ikke noe opp. Kom det ikke noe opp? Altså, jeg så jo... Hvem Simen? Simen fetteren til Sondre. Hva koden da? Den der, det flere som sier at FAVU6 ikke funker. Det funker ikke på meg i starten, eller? Men det funker på meg nå. Det funker ikke for Simen i starten, men det funker nå, sier Simen. Etter hvert. Kanskje det fullt? Restartet bare ganger. Kanskje det fullt at det x antall spillere på? Ja, kanskje. At du bare må prøve igjen og prøve igjen. Jeg kommer heller ikke inn. Oi. Var det lurt? Ja. Ja, du på treplass. Lever enda. Ja, du gjør det. Så her da, dette er litt gode, Sondre Paps hjerte, Garen Matte, og banan, dere er jo skikkelig teammates her, altså, se her da. Åh, det er noe farlig, oi. Det er noe bra. Nei, skal vi ta og runde av, Sondre? Ja. Nå skal vi finne, først og fremst, sånn der, skal vi se, hvor han sier han har publisert. Og den splittingen var dårlig med meg. Ja, den var dårlig. Skal vi se. I chatten så sier en fyr at han der Mr. Felgen, Andreas Slayer, han kan du bare blokkere med en gang, for sånn prat vil vi ikke ha i chatten i det hele tatt. Det er så, hvis jeg hadde visst hvordan jeg kan banne en fyr, så hadde jeg bannet han lett. Høyre klikk. Nei, det er flagget. Høyre klikk. Nei, trykk. Trykk på flagget. Steng bruker ute. Mister felgen. Ha det bra. Skal vi se. Så enkelt var det. Skal vi se.
Ska vi se. Hvordan kan en stor skjerm på hvordan får man stor skjerm på Agaro? Da trykker du F11. Da får du selve skjermflaten i hele vinduet i stedet for menyer og sånn. Ja. Pro work. Skal vi se. Andre, Adrian Skar, dere er veldig kule YouTuberer. Håper dere har det bra. Du, vi har det veldig bra. Har du det bra, Sondre? Ja. Ja. Har du det, eller? Ja, kjempebra. Ja. Kan den som heter Ruben S og P skrive at det er han i chatten? Ja, jeg er kul, men vi må få tak i Ruben. Vi må få tak i Ruben. Han var kul. The biggest Sondre Paps helper. Ja, han hjelper. Skal vi se, han en Masi-fyren, hvor det, skal vi se, nå skal jeg prøve å klippe ut navnet hans. Og så skal jeg leite etter han på Insta. For han sier han har publisert et bilde, men jeg får ikke, hva er brukernavnet ditt på Instagram, Master Kasik? Og takk for at du ser meg. Han heter sånn Kajsa. Nei, det var, jeg sa feil navn. Det var Kajsa. Kajsa Sognes. Ja, skal vi se om hun har publisert. Ja, men ja, hvis vi har sett bildet ditt. Det bildet vi har sett med grisetrynet. Det har vi sett. Det ligger ute på hashtaggen Sondre og Paps, så det er ikke noe problem. Men nå det siste sjanse også dere til å ta et selfie foran setupet deres, hvor dere da har Sondre og Paps i bakgrunnen, og tagge fem mennesker og hashtagge Sondre og Paps for å vinne et signaturkort. Nå velger vi om bare noen få minutter. Har du klippet nå? Ja, jeg har vært hentet fra esken vår. Skal vi se. Så sånn det med denne saken. Sånn. Nå er Proforno tilbake. Proforno er med oss igjen. Hei, Proforno, sier Slayer Andreas. Vi har ikke Snapchat Master Kasik. Nei, det en som har tatt. Det fordi at det en Sondre og papser som har rappet den kontoen foran oss. Så vi skulle installere den for en ukes tid siden, og da var brukernavnet vår tatt. Det så det betyr at vi gidder ikke å begynne å lage noen kontor som heter Official Sondre og Paps, og vi er ekte Sondre og Paps og sånn. Så hvis vi ikke får Sondre og Paps kontoen, så blir det ikke noe snap. Så da, hvis dere kjenner dem som har Sondre og Paps Snap-konto, så kan du bare informere oss. Så kan vi overta den kontoen enkelt og greit. Så er han våres største Sondre Papser. Hæ? Er ikke det enig, Sondre? Han skal få et signaturkort, altså. Lett. Hvis han er ærlig og innrømmer det. Nei, jeg trenger å være ærlig. Bare gi oss kontoen, Sondre Paps, på Snapchat. Snapchat. Det er jo ærlig at han har den, da. Så skal han få en t-skjorte av oss, eller? Nei. Jo. Nei, signaturkort. Nei, han skal få det. Han skal få et signert t-skjorte av oss, dersom han gir oss tilbake kontoen Sondre Paps på Snapchat. Det gjør vi. Sånn. Skal vi se. Greit. For Sondre Paps, om dere er lure, så kan dere legge til Sondre Paps brukeren på Snapchat og ta en snakk med han om han om ja, jeg har gjort det. Ja, men må ikke han akseptere oss på en måte? Jeg tror ikke det. Jeg skjønner ikke. Kan dere hete Sondre og SM og Paps? Nei. Nei. Vi kan ikke hete det. Vi skal hete Sondre Paps, det gjør vi i alle kanaler. Så det er det vi blir. Paps, du kommenterte tullbok på bildet mitt på Insta, selvfølgelig. Det gjør vi. Hvis det er noe tullete og tøyste, så sier vi tullbok.
Paps, du kult. Takk skal du ha, Einar. Det var jo hyggelig. Jeg har sendt dere mail tilbake. Det var Edvard Høyby, han som vant et signaturkort på den der konkurransen vår siste. Mm. Det var hyggelig. Add meg på Snap. Det kan vi ikke, Espen 0220, fordi vi har ikke Snap. Jeg har Sondre på Skype. Hva heter han? Nei, så hvis dere vet hvem som har Sondre Paps kontoen på Snapchat, så si fra. Hvis han gir fra seg den kontoen enkelt og greit, så skal han få en signert t-skjorte. Som denne. Eller denne. Av oss. Så, så blir det bra. Sondre er god i PvP, det han. Kan dere spille Minecraft? Skal vi spille Minecraft nå? Vi har jo streama i 100 år. Vi kjører ikke noen sånne 24-time livestreamer her nå, altså. Vi kan se hvor lenge vi har streama. Det er på... Jeg kan sjekke det. Kan du sjekke det? Vi har streama i 2 timer og 49 minutter. 2 timer og 49 minutter? Oi, oi, oi. Jeg sa det sånn at du skulle streame maks en time, ja, men ok. Kan dere like bildet av meg på Insta? Jon Eddie heter faktisk broren min. Haugen. Det blir litt vanskelig, altså. Vi får så mye sånne henvendelser. Men skal vi se. Da skal vi ta og sjekke om det noe flere som har sendt bilder på. Du er ferdig der. Da synes jeg at du skal ta opp... her er det flere bilder, Sondre. Det er flere bilder. Da er vi direkte... Hvordan er det med screenplayen her nå? Sånn, der er vi oppe. Nei, ikke den. Nei, Firefox. Nei, sånn. Det er ikke sånn der. Det er den der. Og hvis denne ikke henger med, så må vi gjøre sånn og sånn, og denne her må vi logge ut av. Sånn og sånn. F11. Greit. Da er vi inne på Instagram, og da skal vi kåre to vinnere som har tatt et selfie i dag. Og nå skal vi gå nøye igjennom. Her har vi en som har... Hva er dette for noe? Er det en... Mattis. Mattis the Gamer. Hva er det som er her da? Er det et stol eller mikrofon? Eller er det hva det er for noe? Det ser ut på en høytaler, kanskje? Ja, kanskje. Han har tagget 5 stykker. Ja. Og det er jo immer kult. Da tar vi og liker bildet hans. Neste er... En fyr som heter Adrian Priv 04. Han er sikkert like gammel som deg. Født i 2004. Han har gjort alt riktig her. Og så tar vi og ser på neste bilde. Der har vi han der igjen. Han har glemt å tagge 5 bilder. Men han har jo kul PC i bakgrunnen der. Og kul fyr. Vi tar og liker bildet hans også. Og så har vi en med headset. Han har tagget 5 youtubere. Og så neste er en som har et setup. Han har ikke jeg. Ja, han har ikke du. Da tror jeg du må refreshe skjermen din. Og... Det var rart. Jeg har bilder på Instagram som Sondre ikke ser her. Det var veldig rart. Det var veldig pussig. Men får du si navnet hans da? Ja, nei, men det var... Det var... Jeg tror han har faktisk slettet det. Skal vi se, hvor langt har vi kommet hit? Takk. Sånn, og så har vi han her. Med en laptop og headset i bakgrunnen. Og så har vi... Ja, ikke de du har, ja. Der. Han visste ikke den siste han skulle tagge. Og så har vi grisetrynet. Det var hun som sa at jeg ikke hadde henne, men det hadde vi. Og så...
Sondre Paps undersøk. Nei, Sondre Paps fan undersøk. Mhm. Og har ikke du disse? Nei, det har ingenting. Nå må vi bare sjekke litt innstillingen her, fordi Sondre har ikke de bildene. Nei, men det burde ikke ha noe å si. Så rart. Du viser ikke... Hvis vi krysser den ut og gjør den ut, da. Skal vi se. Bare søk på vanlig Sondre Paps, og så hashtag. Skal vi se. Oi, Sandra var så himmelig når jeg er sliten. Skal vi se. Man ser ikke bokstaven, nei. Bra. Skal vi se. Da må vi logge oss inn her. Og så må vi ta hashtag, Sondre og Paps. Sånn. Da. Der har vi det, vet du. Da ser du alle bildene. Fordi han så ikke det i sted. Nei, så ikke han heller. Ikke han heller, nei. Vi bare starter på nytt. Da starter vi på nytt. Så enkelt og så greit. Han her har glemt å tagge. Er ikke det han der fra... Jol og Matte? Jo, han som sendte oss en bidrag på 10.000 subspesial. Som var med på Tripped Up 3-sko. Han som sa, jeg skal se på dere til jeg dør! Var det han? Ja, jeg tror det var han. Ligner på den i hvert fall. Jo, jo, det må være han. Ja, neste du. Sånn. Skal vi se om jeg kan gå inn på brukeren hans og titte litt, litt rundt omkring. Jo, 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 jo. Ja, det er han, det er han. Det er han som satt der, vet du. Det er så han, ja. Han. Så når Sondre spilte Tripped Up 3-sko eller Bondesjakk med Team Chatten, så var han som satt med grønne skjorta nærmest kamera. Kult. Skal vi se. Da var det det. Han har glemt å tagge 5 stykker. Det var dumt. Neste. Herman Kongen. Herman understek Kongen 05. Yes, han har hashtagget, han har gjort alt riktig. Han er med i konkurransen. Han har til og med racer, han har racer-klistermerke på PC-en sin. Ja, ikke sant, det er bonuspoeng altså. Det er bonus. Den har vi tatt. Så det må, da er han med i konkurransen. Han, og så har vi han, har tagget han, har tagget masse. Ok, så nå er, sier Simen at streamen vår er svart. Jeg tror vi må ha den der. Nei. Skal vi se, nå skal jeg ta og sjekke min. Den er svart. Det betyr at vi må trykke F11 og ta ned vinduet. Jeg tror vi kan ta fullscreen da. Sånn, og F11. Da. Er vi tilbake? Sånn, ja. Bra. Da kan du bare fortsette, Sondre. Hvor du nå enn var? Jeg var... Du var på den, tenker jeg. Der, ja. Der var du. Sånn. Her har han tatt et selfie foran rigget sitt, og han har tagget 5. Han er med i trekningen. Og han her har glemt å tagge 5 mennesker. Det var dumt. Neste. Han har gjort alt riktig. Og så neste. Her er 5 stykker jeg tagget. Han har et kult setup. Med en liten... iPad? Ja, en liten iPad eller en Samsung Tab, et eller annet. Bra. Neste. Hyttesetup. Hyttesetup. Hyttesetup, ja. Mm. Like bra det. Ikke sant. Random Mikko Gamer. Mm. Og så har vi han her. Det er Henry 2 Kills. Henry 2 Kills. Han har glemt å tagge 5 mennesker. Og så har vi han her som har tagget 5 mennesker. Han var ikke den siste, men den var jo så i original. Han tagget har ikke den siste. Veldig bra. Og neste. Her har vi en med grisetrynet. De her resten har vi tatt da.
resten er satt. Ja, men da vi i... Nei, Simon har vi ikke da. Ja, Simon, han sitter jo her på... Men han har jo ikke tagget fem mennesker. Så Simon, har du glemt å tagge fem mennesker? Og det ditt setup? Du skulle ta bildet av setupet ditt. Hashtag Simon fail. Har så mange signaturkort, så vi skriver lol på han. Hvis han vinner, så tar vi det ikke. Har du vært med i konkurransen, eller? Ja, men jeg får det uansett, ja. Sånn, han synes jeg var dritkul. Han har nå tagget fem mennesker. Ja. Han har gjort alt riktig. Og så har du Daniel og... De har glemt å tagge fem stykker. Ja, dere har glemt å tagge fem stykker. Dere har fortsatt en sjans å tagge fem stykker. Mm. Og så har vi Grisutrynne. Han har tagget fem mennesker. Grisemannen. Nei, det fiskemannen. Ja, det var fiskemannen. Fiskemannen. Og så videre. 1, 2, 3, 4, 5. Og skal vi se... Håkon 790H_prikk. Ja. Vet du hva? Jeg sier som dere. Ja. Jeg sier alle som har tatt bildet av seg selv nå, og hashtag, nei, tagget fem stykker, får signaturkort. Nei. Alle sammen. De som har gjort det riktig. Tagget fem mennesker, hashtagget Sondre Paps, tatt bildet av seg og sett opp sitt, får en signaturkort. Enig? Ja. Yes! Nei, du, det ble bra. Da tar vi og skriver en kommentar på alle de som har vunnet på Instagram, og alle som har tagget fem stykker og hashtagget Sondre Paps får et signaturkort i posten. Så da sender vi en direktemelding til dere om å få den adressen. Så bra. Nei, men du, det tror jeg denne sendingen har kommet til sin slutt. Har vi passert 3 timer nå, eller? Ja, akkurat. 3 timer og 1 minutt. Det tror jeg holder for i dag, Sondre. Ja. Det tror jeg virkelig holder for i dag. Og hvis du nå setter på fullcam-scenen, så kan vi snu oss. Og snakke til kamera her. Oi. Nei, fysøren etterpå. Bare immer morsomt og gøy. Ja, men jeg med. Sånn. Du er med? Åh, så bra. Oi. Dette er langbeinsokker, Sondre. Hva er dette for noe? Det er litt for store. Ja. Må sjekke her. Hva skal du sjekke nå da? Nå har den stoppet, ser du sånn. Ja, nå lar vi den være stoppet. Så ja, men streamen? Har streamen stoppet? Er det i hvert fall OBS-en? Nei. OBS-en? Jo, da. Oi. Akkurat nå skal vi, skal kjøre outro. Hva gjør vi da? Hva gjør vi da? Ja, jeg vant. Hva gjør vi da? Jeg husker. Har streamen stoppet? Ja. Har OBS hengt seg opp? Eller er det ting vi kan gjøre for å få det til å funke igjen? Hører dere meg nå, eller? Fint passord. Sett på de dørene? Nei. Fant passord på Snap, er inne på Snapchatten, sånn dere pass, tuller ikke. Er det hører meg nå, eller? Skal du skru på de dørene? Nei, den... Ja, ta og skru på et av denne. Nei, seriøst? Kødder du med oss, eller? Fant du passordet? Tuller du, jeg kan ikke det ut av meg, hvor du skru på. Jeg bare snur den rundt. La meg se, nå, dette må vi ta litt seriøst. Sondre Clash of Clans, når du spiller Clash of Clans på mobilen sin. Ingenting. Oi. Det var dårlig. Nå... Ja, jeg har ikke kontakt med han, han hadde fått tegn på kontoen. Nei, han har ikke kontakt med han, han hadde fått tegn på kontoen, han har fått brukernavn, han har fått det. Så kult. Men ingen som hører meg? Nei. Har streamen... Alle skulle da kunne ha streamen ferdig. Hallo. Det var jævlig irriterende. Hvem har sluttet? Hvem har sluttet?